Ping pong! Ping pong! Ding dong! Det så bra overgang. Når, vi når jeg streamer hjemme, så har jeg et annet setup, så er det sånn overganger, sånn jo, transition og sånn. Men i det innspillingssetupet så er det bare sånn, her er vi! Her er vi! Oh my god, I'm back again! Se på gjengen da, i chatten. Viking Game Room, inn med sub, 10 måneder. Tusen hjertelig takk, Viking Game Room. Glemmer meg til, han er veldig aktiv i, Bjørnar etter han er veldig aktiv i Pokémon-kanalen. Ja. Han gleder seg til Pokémon Community Day 30. september. Damn. Det blir gøy. Nå skal jeg fikse på kameraet ditt. Kan ikke du fortelle litt om om klesvalget ditt i dag? Mens du jeg fortalte Martha og Andreas tidligere i dag at jeg har på meg en sånn jakke med noen frynser og greier. Så har jeg sko, eller sånne mokasiner, og hvite tennissokker og svarte bukser. Så da jeg gikk hjemmefra i dag, så tenkte jeg, i dag har jeg kledd meg litt kult. Du er kul. Jeg synes du er kul. Takk. Gikk litt til, innså jeg kledd meg ut som Michael Jackson. Og genialt at akkurat den lyden kom da. Men det er jo sant, hun. Ja, altså jeg relaterer, fordi jeg er typ alltid tennissokker, også eventuelt Dr. Martens, Dr. Martens. Ja. Og svarte jeans og en hvit tørste eller noe. Og så en sånn blazer ting. Og så Fedora. Ja, ja. Men, og Fedora. Og så blir jeg sånn. Ja. Så, man trodde man var så kul. Og så var man jo. Jeg tror jeg skal få meg noen hvite vanter til jul til vinteren. ikke gi det til Ida i gave. Bare en. Jeg trenger bare en. Med sånn der sparkles. Sparkles. Sånn at du kan trykke på telefonen din. Ja, sånn iPhone-vennlig Michael Jackson-hanske. Finns det? Hvite, jeg vet ikke. Og det er så mange andre ting jeg kjenner at jeg kan, vi må ikke gå lenger inn i Michael Jackson. Nei. Jackson-maske med funksjoner. Vi stopper den. Ja, det vibrerer ikke. Dandel skriver tirsdag. Så sa du det? Og med det er det tidenes podcast. Ja, jeg sa det, sier han, mens han kom med sub. Han kaller det tidenes podcast. Jeg blir veldig rørt. Tusen takk for det. Det er også en som heter Alex Vollo her som skriver verdens beste kåti! Det er Aleken. Aleken, vet du. Det er en fyr som egentlig burde ha... Jeg vil gi en shout-out i løpet av... Ja. Du kan både... Nei, det er ikke det. Du kan både shoute, du kan oute. Shout-out til en Mikael. Mikael fra Neverland. Mikael Joksen. Elias Lockert kommer også inn med sub. Han skriver 41 måneder med kjærleik. 41 måneder. Jeg visste ikke at vi hadde levd så lenge nesten. Ikke mange år er det, ja. For en med dyskalkuli, liksom. 3,5 år, cirka.
Det er helt utrolig. Elias, du er en legende. Nå skal du kose, skriver Chanticleer. Og da pleier du å svare kikliky for en dag, for det er jo Chanticleer sin... Det er kanskje Sebastian som pleier å svare det. Jeg tror det. Ja. Du er på... Ja, du er der i dag, selvfølgelig. Kikliky! Lille Kvass er også i chatten. Og ja, ja. Bursdag i dag. Bursdag i dag! Mm. Hurra! Hurra! Hvem har bursdag i dag? Det er... Det var Kvass. Kvassen Kvass. Som har, det er kvassen som har. Den har jeg lært av Kristoffer Skau. Veldig bra, det er en bursdagssang jeg aldri har hørt. Gratulerer med dagen, Kvassi. Gratulerer med dagen, Julie. Kvassi. Julie, jeg vet jo at det er du som er lille Kvass. Du heter jo Kvass på Instagram. Så det, Julie, du trenger ikke skrive deg, Julie. Jeg vet hvem du er, Kvass. Kvass. Victoria is in the chat. Det er koselig. Volcano Sky kommer i med sub. Mr. Me subber på Kaffe, Stratos og podcast. Postlunch, kos, skriver folk. Det er bra. Jeg tror vi bare skal gønne i gang, ja. Tusen takk for sub til deg, altså Lichfoxen. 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 Lite rev. Ikke stor rev. Nei, Lichfoxen. Lite rev. Men skal jeg ta sånn som vi ble enig om, da? Også, ja, vi gjør det. Og så kjører jeg det over til deg. Det blir veldig... Dette går til å bli rart. Dette blir rart, men det blir spennende. Rare greier. Det blir spennende. Martha for Prez skriver Svagine 009. Ah, oh, nice. Det er koselig. Der er det gyllene tider i Sverige, som vi var inne på her tidligere i sted. Det er så bra. Ok, dere, alle på Twitch, dere vet jo hvordan dette foregår. Vi lager podcasten, dere diskuterer dere imellom, det som vi snakker om. Hvis dere har lyst, hvis ikke, så kan dere bare bruke det som en podcast, høre på eller se på underveis, og så snakker vi med dere igjen når vi er ferdig. Så dere må først og fremst ta vare på hverandre da, mens vi er live. Men det er koselig uansett at dere er her, takk for det. Vi snakkes om et par timer vi. Hei hå! Hei det jo. Hei det jo. Hei det jo. Ok, sånn. Javel. Javel. Det er en legendarisk stavangerhilsen som funker i alle sammenhenger, sier dreier.jodpeg, som har sendt inn catchphrasen javel til meg denne uka. Første gang i Nerdlandslagets historie med nærmest 200 episoder, så er det jeg som åpner episoden. Shalabing-bong! Velkommen til Nerdlandslaget. Ved min side, hun er en gyllen diamant på to ben. Hun har på seg Michael Jackson sine sko og tennissokker. Og hun er en drøm av en podcaststemme, Ida Dorthea Harpestad! Hello! Åh, det er deilig å være her. Ja da. Og det er deilig å være her sammen med deg, Andreas. Ja vel. Hedemann! Ja vel. Jeg hører hva du sier. Ja vel. Er ikke det litt sånn en sørlandsgreie? Jo, ja, men... Ser du? Jo, ja vel, ser du. Jeg tror det. Men jeg tror hvis du, så lenge du kommer lenge vestover, ja. Så tror jeg det blir sånn... Ja vel. Gi seg i løg rælert. Ja vel. Ja vel. Ja vel. Ja, jævn og så treg er det. Ja, du er god. Har du vært mye på turné borte på den kanten? Jeg er jo halvt rogalending. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja. Wow. Bryne, jeg er jo fra slekter fra Horpest. Wow, I'm impressed. Det er, bare hyggelig. Jeg blir impressed av at du er halvt rogalending. Takk. Det er ikke noe jeg har fått til, kanskje, men... Nei, men alle rogalendinger som hører på Nederlandslaget har nå sin egen representant. Ja, halvt. Det har, ja, men ok, halve kroppen deres da er representert i Nederland. Riktig, det er bare høyre siden. Det er veldig bra. Hvordan har du det? Har du det fint? Jeg har det veldig bra. Du gløder? Ja, takk. Fordi sola skinner ute, kanskje? Ja, det kan hende. Men også fordi du har på en måte fylt på den siste uka med energi. Og tømt ut energi. For ja. jeg har virkelig hatt en hektisk uke. Jeg har jo vært på Arendalsuka. Hei! Veldig viktig, representert der. Vi har dratt i litt politiske bindinger på vegne av NL. På vegne av NL, og selvfølgelig jobbe med ungdom og fritid. Ja, selvfølgelig. Først og fremst det. Det var Men det kom noen kjøtt og går. Oh, ja! Og det synes jeg var så koselig. Ja, da, det er klart. Litt sånn, når jeg har vært nervøs, jeg skulle i panelsamtale blant annet, med liksom forskere og sånn, så hører jeg bare,
kjøttet går. Og da vet jeg at nå er jeg trygg. Nå er jeg hjemme. Nå, her er det en spiller på laget. Ja, her er det en spiller på laget. Ja, så jeg har vært på Arendalsuka, snakket med politikere om blant annet om hvor viktig det er med datakultur og fritidsklubb. Hvor viktig det er at ungdommer har en åpen møteplass der man kan delta gratis og man kan være inkludert i gaming og cosplay og det ene og andre. Og så har vi snakket med blant annet den nye statssekretæren Even fra Arbeiderpartiet. Ja. Om prøvd å lure ut da, når kommer den nye dataspillstrategien? Når kommer den? Vi har sett Grunde, Even og Turi Kristensen spille minigames. Ja, for jeg så det var noe, var det Mario Party de spilte? Det var Mario Party. Ja. Det var kjempegøy. Nei, det var bare supergøy å se de konkurrere og hevde seg litt. Og det var virkelig sånn game face on. Jeg så det bildet, de tok det dritseriøst. Altså, de er jo vant til å, på en måte, altså, jeg tenker politikk er jo på en slags konkurranse. Ja. Debatt er jo en konkurranse. Det er jo ikke folk som driter om de kommer først eller sist som spiller her. Så det var bare superkult, og de er supersportige som stiller opp, synes jeg. Tenk at du får lov til å ha det som jobb. Og gå, det er jo på en måte det samme budskapet som du snakker om der, da, med fritidsklubber og inkludering og gaming, sosial gaming og sånn, er jo på en måte kjernen i Nederlandslaget, og så får du lov til å dra rundt og forkynne det i det norske land. Ja, det er helt nydelig. Jeg er så heldig. Ja. I'm blessed. Vi er hashtag blessed. Hashtag blessed. Alle sammen. Ja, alle sammen. Var det noe annet som skjedde på Arendalsuka? Var det noen som sklei på bananskall? Var det noen som mistet en lommebok i vannet? Var det noe gøy som skjedde? De store skandalene fikk ikke jeg se, dessverre. Nei. Jeg dreit meg nok sikkert helt litt ut selv. Det gjør vi alle. Men det er jo liksom en sånn hverdagskost for meg nå. Ja. Og så var det jo stas å se på ungdomspartilederdebatten. Ja. Fy fader, hvor flinke de er. De er så engasjerte. Ja. Det smitter, ass. Ja, og jeg ble sittende i storsalen der, og jeg bare klappet for meg, for ungdommer jeg ikke var enige med en gang. Jeg bare synes de var så flinke, og jeg ble så revet med, og bare, ja, du er... Altså, de har så god formidlingsevne, så tenker jeg også, nei, det mener jeg jo ikke i det hele tatt. Nei. Oi, det er litt skummelt, det er sånn sektaktig. Ja, men jeg klappet for alle. Jeg synes det er bare godt å se at ungdommer er så flinke til å delta i demokratiet, og er at vi har gode ungdommer som er fremtidens stortingspolitikere, og kommunepolitikere, og fylkeskommunepolitikere, og hele pakka. Det er fantastisk. Du har altså fått et blikk inn i fremtiden, ja. Mens jeg har fått et blikk inn i fortiden. Har du det? For uka, for jeg har vært på retrospill. Messa! Ja, for å høre! Eller retromessa, da. Det har vel byttet navn til bare retromessa, for det er ikke bare spill lenger. Nei. Det er liksom kultur knyttet til retro i spillmediet, da. Det var så gøy. For dette foregår en gang i året? Ja, i Sandefjord. I Sandefjord. Og de har variert litt på venue, fordi den vokser jo hvert eneste år, mm-hmm. den messa. Helt sinnssykt oppmøte. Det var alle mulige retrospill, alle mulige gadgets, tegneserier. Chris og... Victor var der. Ja. Fikk snakke litt med dem. Nobuo Umatsu var der, og spilte konsert med musikk fra Final Fantasy-spillene. Det er vilt, altså, det er insane. Det er komponisten bak liksom, musikken i Final Fantasy 7, 8, 10... Helt banoni å få lov til å være med på. Banoni. Så crazy, fin messe. Det kommer et helt innslag om den retrospillmessa i nyhetsspalten. Vi trenger ikke snakke noe mer om det nå. Nice. Men en ting vi må legge til før vi tar inn ukas gjest, for det sitter en på nåler ved siden av meg her, ja. Det er at vi har fått en melding fra en som heter Sindre. Sindre? Ja, og han skriver en tanke som slo meg da jeg hørte ukas podcast, fordi vi snakket om GTA 6-rykter i forrige uke. GTA 5 kom ut 17. september 2013, det vil si det er 10 år siden i år. Kan det hende at vi får en trailer og en release day på selveste 10-årsdagen til GTA 5? I så fall så får vi da en tease av, fordi alt tyder på at GTA 6 kommer i 2024, så hvis vi får en trailer den 17. september, det er ikke lenge til, det er 3 uker til. Og da er du gira. Da er jeg så gira som en hund som har lukta ferten av vinepølsen sin. Men da tenker jeg det er så bra at vi er en variert redaksjon. Fordi for meg så er det sånn, jeg er kjempeglad for at du er gira på det. Og så trenger ikke jeg å anmelde det eller dypdykke i det. Jeg anerkjenner det 100% som altså en spillserie som har betydd utrolig mye for så mange, og som er viktig, og som har vært en kjempesuksess. But my boat doesn't float that way. Nei, men det er greit det. Din båt flyter andre veier. Den gjør det. Det oversettes ikke godt. Nei, det gjør ikke det. Vi må ta en ukas gjest før vi ser oss bort. Vi forviller oss helt bort.
Ukas gjest er et strålende eksempel på positiv spillkultur. Ikke bare er hun fra Moss, Norges sommerby nummer 1. Hun er også ivrig bruker av fake leg. Hun er elendig i matte, men har forstått noe andre ikke har forstått, nemlig at bamser lever, og derfor må hun alltid rette opp bamser som ligger feil vei i en kurv i butikken, og gi dem litt omsorg. Å være så uredd som ukas gjest, det er en sjeldenhet, for hun har backpacka jorda rundt, hun har blitt bitt av en hund med rabis, og hun har klippekort på legevakta. Favorittsnacksen hennes da hun var liten var saltstenger, men hun likte egentlig bare saltet, så hun spiste det og ga resten av stanga til sin oldemor. Hun er en vaskeekte gamer med en rørende historie og verdens beste venner, men hun er også enestående i all fysisk aktivitet. Ikke bare gikk hun toppidrettslinja på Vang, hun var i sjøforsvaret, og i tillegg til å være eneste jente på båten, så gjorde hun det beste av alle uavhengig av kjønn. Da året var over, så var ukas gjesten eneste som sto igjen med skyttemerke. Så ta vel imot fotograf, gamer, streamer og kjærligheten selv på to bein, Marte Gundersen! Hvor er det du har fått all den informasjonen her? Damn! Altså, men... altså, jeg bare... Jeg har ikke sendt dette. Du er jo en komplett spiller. Takk. Du er jo... Jeg er sykt imponert. Ja. Tenk at du har lyst... Spesielt av saltstengene. Ja, du var det, du ja, var jo det. De blaute saltstengene som oldemor fikk. Ja, deilig. Jeg er sånn gebissvennlig. Du, det er faktisk gøy at du nevner klippekort på legevakta, fordi at jeg var hos legen i sted. Fikk du den gratis, eller? Nei, nei. Jeg betalte da. Ja, 170 ikke, kroner. Ikke hver tiende gratis. Nei, nei. Det er heller ikke sånn ruterordning, at det blir billigere per gang. Det burde vært det. Ja, jeg er enig. Ja, ja, absolutt. Mm. Nei, men hva gjorde du på legevakten? Du nei, ikke legevakten, men legetimene. Ja, ja. Jeg har gått rundt og vært sånn, fy faen, så måtte jeg ha i ryggen. Og så har mamma vært sånn, du har gamet for mye. Du sitter i gamingstolen din, du gamer, du må på treningssenteret. Mm. Og så var jeg sånn, det er noe annet. Det må være noe annet. Så har jeg gått nå sånn, sykt lenge og ventet på svaret på denne testen. Eller jeg var og tok MR, sa jeg det. Ja. Og så viser det seg det at jeg har prolaps i ryggen i alder av 26. Nei! Ja. Det er helt forferdelig. Ja, det var ganske... Skiveutglidning i ryggraden også. Ja, hva er det der? Jeg vet ikke. Det er jo, for det fikk jeg da jeg var 15, for jeg stod på rulleski. Ja, men jeg var så sjokkert at unge mennesker får dette. Ja da. Og det har skjedd yngre mennesker enn deg, ja. Må du, har du hev-senk-pult når du gamer? Nei, men det var, du, jeg skal flytte nå. Ja. Så må jeg bare... Det var jævlig dritt, fordi at jeg har fått det gaming-oppsett hjemme og brukt alle pengene mine. Ja. Og nå flytter jeg jo ut derfra til en ny leilighet, alene. Og da har jeg ikke plass til ting. Nei. Nei. Nei, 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 nei. Men du må jo ha hev-senk-pult gaming. Jeg må, ja. Jeg tenker, du, nå kan du nok kanskje banke på hjelpemiddelsentralens dører. Jeg synes du skal få det også. Ja, ja. Det du også burde få, det er sånn der, sånn isbjørn. Sånn figur som du kan sette på gaming liksom pulten din som er koblet til ringklokka, så når det ringer på så blinker den. Finns det? Ja, går det an det er en greie. Mm. Ta så be om sånn, du kan skru fast i dusjen også, sånn håndtak. Og så sånn stol, sånn dusjestol, rullestol. Ja, ja, ja. Skal jeg bare sitte der? Nei, ikke sånn. Chill, det fikk jeg faktisk i gave av søsteren min en gang. Hun var sånn, du er så sliten du når du kvelden er omme. Og så var jeg sånn, ja, da er jeg sliten. Så da kjøpte hun en sånn liten krakk til meg på IKEA. Ja. Som jeg kunne sitte i dusjen på. Så da satt jeg i dusjen. Jeg nevnte det i introen. Det er ikke så dumt. Verdens beste venner, nevnte jeg i introen. Ja. Dette er jo familie da, søster. Ja. Men de er også venner. Men beste venn også da. Ja. Åh, det er så deilig! Ja, det er deilig. Hvor mange er det som kan si det egentlig? At søsken er beste venn? Jeg tror ikke det er så mange. Jeg tipper, hvis jeg skal tippe et prosentandel, 9% av de som har søsken. Men det betyr jo ikke, jeg er jo superglad i broren min. Ja, ja. Men det er jo ikke det det handler om. Vi henger bare ikke så mye sammen. Nei, nei, men det gjør jo dere. Dere har jo til og med en Twitch-kanal sammen. Det er sant. Vi henger sammen hele tiden. Hjemme sammen, ja. Hun var hos meg i går og hekla i 3 timer. Så sitter vi og ser på Twitch og hekler. Ja, men heklekunsten, det er en kunst som jeg har prøvd på mange ganger. Jeg eier hekleutstyr. Du eier hekleutstyr? Ja, jeg gjør det. Jeg eier noen forsøk på hekling, men det går helt i knute for meg. Du kan hekle sånn håndleddsvarmere da. Ja, bare sånn frem, stilig. Ja, det er rått. Med Michael Jackson-outfitten. Du lo som Michael Jackson. jeg er blitt infested. Men du er fra Moss. Riktig. Mm. Det er altså Østfold. Østfold, du teller på Vålandet der, vet du? Ja, deilig, deilig. Jeg møtte ned på Ørevilland, tar på halvdittrær. Har du vært på Ørevilla-kro? Pølse i våffel. Pølse i våffel. Altså, jeg er der. Dette har jeg fortalt mye om, da. Men jeg er nesten like mye mossing som jeg er i Oslo, der jeg bor. Fordi jeg har hytte i Årefjorden.
fint. Ja, ved siden av Lårkollen der, og Fuglevik og ute der, vet du. Da ligger jeg ute og sprayer der i vannet. Og padler på gummimadrass og bare koser meg. Men, det, og foreldrene mine har jo jobbet i skolen hele livet, så med andre år har de hatt ikke så mye penger, men veldig mye ferie i sommerferien. Så vi har jo brukt 2 måneder i Årefjorden hvert eneste år av oppveksten min. Så jeg har vært nesten, i hvert fall 20% da, av oppveksten kanskje i Moss. Du økte fra 9-20% på... Hey! Nei, men Årefjorden er jo... Lekkert. Det er lekkert, ja. Det er lekkert. Det er lekkert. Gammel hytte fra 1976 eller noe da, så det er ikke så, det er ikke noe innlagt. Skjerm. Ja, det er skjerm. Ja, det er skjerm. Men nok om meg, og mer om deg. Vi skal jo, som vi alltid gjør her i Nederlandslaget, spole klokka tilbake. Det gjør man ikke. Man spoler ikke klokker. Nei, men vi skrur tiden tilbake, tror jeg det heter. I vår magiske tidsmaskin. Hva var ditt aller første spill? Marte. Oi. Jeg tror mitt aller første spill var den stupe dama på sånn gammel Nintendo. Var det Nintendo 64? Nei, var det før? Ja! Hun der, jeg satt med en sånn liten kontroll. Ja. Så bare, jeg husker ikke, jeg prøvde å google det til og med. Men jeg husker ikke hva den heter. Sånn Brynils promotional game. Nei, men det var sånn dame som bare hoppte, og så stupte hun. Og så skulle du liksom gjøre sånne... Ja. Triks i lufta, ja. Ja, og det er mitt første gaming minne. Det må være noe sånn her OL eller et eller annet sånt nå, spillet da. Wow, på Super Nintendo. Jeg har noen sånne vage minner av dette. Et stupespill. Ja, vi kan jo se om noen i chatten her på Twitch kan hjelpe oss underveis. Men i mellomtiden, husker du hvordan du spilte det? Fikk du poeng i lufta? Eller? Ja, du fikk poeng da. Ja. Det er det samme som liksom... en sånn triksespill, ja, liksom. Typ. Ja, typ. Nesten det samme som liksom å spille skate da. Ja, bare ikke sant? Bare at du stupte, og så måtte du ta en sånn, ja, forskjellig type triks. Men ellers var det Mario da, vi har spilt sykt mye Mario. Men var det flere forskjellige modes i dette stupspillet? Kunne du gjøre andre ting? For det er noen som foreslår California Games i chatten her, som var liksom sånn, på den tiden så var jo track and field og sånn, ikke sant? Hvor du måtte se AB mm, for ja, å løpe. Ja, jeg tror det er det, altså. Jeg tror kanskje det er det. Ja, så bra. Det er så bra du kan komme med et veldig vagt spillminne inn i denne sånn podcasten, og så har vi chatten her som bare... Et helt panel med eksperter som sitter og følger med. Deilig. Kaster ball. Ellers så har du vært Mario da. Rett på Mario. Ja, vi har spilt sykt mye Mario. Ikke sant? Og da først på Super Nintendo? Ja, eller først på det liksom... ja, altså jeg var så liten da. Vi har bare alltid hatt liksom det nyeste, for mamma jobbet litt i film og spill. Ja. Så hun, de hadde rigget nede i kjellestua hos mamma og pappa. Så var det svært liksom gaming kjeller da. Og der hadde vi jo alt mulig av Nintendo og Gamecube. Altså sånn Playstation 1. Og der lå vi saktosekker. Og så husker jeg at vi fikk, det her var ganske sykt ut, men jeg husker at vi lå, det var litt før, så jeg takk med. Men vi lå og drakk sjokolademelk, og så lå vi i de sakkosekkene, og bare gamet. Det er så core memory. Ja. Ja. Men problemet var jo det at mamma ble så ivrig, ikke sant? Så søsteren min og jeg fikk jo nesten ikke spille. Så vi satt jo bare der og tittet på mamma spille, og så fikk vi spille innimellom for å prøve å... Men da het jo bossen Cobra. Åja! Bak i den tiden. Men var det ikke den het? Ja, for nå snakker du kanskje om Super Mario 2. Ja, bare alt er Mario. Åja. Liksom det har vært Mario. Wow, jeg kan ikke huske at bossen het Cobra i Mario, men det kan ha vært i Super Mario 2, for det var jo egentlig bare en sånn reskin av et japansk spill som heter Doku Doku Adventure, eller noe sånt. Cobra, boss Mario, vi googler litt under meg her, så ser vi Purple Cobra boss battle, ja. Ikke sant? Mm. Det kan være et eller annet her, ja. Så det er moren din som er the original nerd? Ja, ja. Det er desidert mamma. Ja. Hun er på sånn level 10.000 på Candy Crush. Ja. Og spiller masse Heyday fortsatt hun. Så, wow. Ja. Men det er blitt mer av det da, for henne i, når hun har blitt eldre, og kommet inn i en sånn rutine hvor hun egentlig bare har tid til å spille på mobilen, kanskje? Ja, absolutt. Ja. Hun vil ikke spille noe annet, for hun blir så avhengig. Men jeg synes det er så fint å liksom anerkjenne det som gaming også. Ja, Heyday. Ja. Ja, men det er jo gaming. Jeg synes det er nydelig. Ja, det er gaming. Og det er vi er enige om her, men det er også fint å høre gjester komme inn og liksom...
akkurat som vi gjør, anerkjenne det som gaming. Ja, ja. 100%. Jeg tenker sånn, det var veldig mange jenter spesielt som vokste opp i oppveksten med Barbie-spillene, for eksempel. Og så var det sånn, det er ikke gaming. Hæ? Hva er det du snakker om? Det er det helt er åpenbart gaming. Hvis The Sims er gaming, hvis strategispill der du bruker 100 timer på å finne ut hvilket trekk du skal ta, er gaming, så er det også å innrede Barbie-huset. Vi må slutte å snakke om høykultur og lavkultur. Ja, hva med Mullemekk? Spilte dere det? Det var jo helt insane. Men det kan man fortsatt spille da. Jeg tror det er litt gratis på nett. Mullemekk. Det er kanskje det. Ja, det er bare å google seg til. Ok, så Mario, det var noen som foreslår King Koopa. Du blander det med Koopa. Ja, det Cobra, kan være Koopa. Koopa. For det er sant, det var jo absolutt boss. Ja. Men la oss gå videre fra Super Nintendo. Mario var veldig viktig. Moren satt og spilte. Dere satt i sakkosekker og så på at hun spilte. Ja, drakk sjokomel. Og drakk sjokomel, kom litt til. Mm. Men likte du det å se på? Ja, elsker å se på spill. Ja. Har alltid bare liksom elsket å se på andre gamer. Ja. Ikke nødvendigvis, så jeg gamer jo veldig mye selv da. Men får veldig mye glede av å se andre. Men også på grunn av den der frustrasjonen. Det er jo dritlettest å sitte og se på andre som river av seg hodet. Ja, ja. Jeg elsker å se på andre spillet. Hele oppveksten. Så var jeg masse sånn. Jeg hadde jo aldri spilt konsol hjemme, så ofte så måtte jeg vente på tur hos vennene mine som spilte da. Og det å se på og kunne hjelpe til. Det er så viktig. Det er så utrolig viktig. Og det å være, ja, som jeg har vokst opp med en storebror, og det er så fin måte å lære seg å dele og da, å være liksom venner og hjelpe til med, og i hvert fall med sånn som med strategispill og sånn også, at man liksom, det er like viktig den som er litt sånn project manager på siden, og the backseat driver. Ja. Mm. Passenger princess. Ja, det er gøy. Ja. Men hvor gikk det videre derfra da? Hva var neste spillopplevelse som du liksom står ut for deg? Herregud, jeg husker første gang jeg fikk Snøhvit til Gameboy Advance. Det er aldri gjort. Wow, Snøhvit. Ja, du måtte hoppe rundt og hente sånne epler. Ja. Nok et eplefangerspill! Mm. Det er jo det beste. Wow, vi må lage en cup i Nederlandslaget som er eplefangerspill. Apple cup. Som er da Solan selvfølgelig fra Flåklippa som skal fange epler. Mm. Snevit som skal fange epler. Mm. Hva skal siste være? Elastomania, der hvor du kjører... Crash, men det er... Men det er Crash Bandicoot. Det er Wumpa Fruit. Det er sånn annen fruit, epler. Ja. Det er Wumpa Fruit. Men det er veldig, veldig likt. Men hvis vi bare liksom... Tweaker det litt. Ja, hvis man er fargeblind. Ja. Fargesvak heter det, har jeg lært. Nå må vi ikke diskriminere. Ja, det er veldig gode. Nå er det gode. Men hva på Game Boy Advance, hvor fikk du Game Boy Advance fra? Det var av min mor og far. Fordi hver julaften så var de veldig sånn, å gud, nå er Martha og Ina, søsteren min og meg, litt for mye. Jeg var alltid så nervøse når julaften kom og gledet oss mye. Og da var det sånn, nå må de unga, nå må de roe seg litt. Og da fikk vi hver vår Game Boy Advance. Det er akkurat sånn som det har vært på min. Det er min oppvekst med julaften. Ja, ja. Sånn, her kommer jula. Hva ligger der? Et stort strategispill? Ja. Ja, ok. Vi trenger ikke noen barnevakt vi nå. Nå er det, it's done. Det er så lurt. Ja, og da var det bare sånn, for da lå vi bare og så på Disney og spilte, typ. Og da, nydelig. Ja, det var fantastisk. Det høres ut som en drøm av en julefeiring. Ja, det var, men det skulle fortsatt vært sånn da. Skulle ønske mamma fortsatt kom hjem i leiligheten min hver morgen på julaften og være sånn, her har du et nytt spill. Ja! Som du ønsker deg. I strømpa? Mm. Et spill i strømpa? Oi, det har vært behagelig. Ja. Men du, var faren din like støttende, eller var det bare moren din som dyttet teknologi på dere hele tiden? Han har jo alltid... Det er liksom mamma som har vært veldig på den teknologien og døttet det i dine. Det er så fett, for det er så uvanlig. Det er jo det. Ja, ja. Mm. Pappa har liksom... Han har prøvd, typ... og vi tar jo fortsatt med Nintendo Switch hjem i jula og prøver liksom å få det litt i gang da. Men han spiller to runder Mario Kart, og så er han mett. Da er han mett, ja. Videre da, fra Snøhvit. Du hadde et langt opphold der du ikke spilte noe særlig. Ja, jeg spilte jo ekstremt mye liksom, i oppveksten min sammen med gutta da. Ja. Spilte mye FIFA, spilte mye Skate 2, mye Call of Duty MV2. Mm. Masse. Det var, liksom, er det det beste Call of Duty, eller? Ja. Kontant! Ja, ja. Altså, Hvorfor synes du Modern Warfare 2 er det beste? Med musikken. Ja. Og så...
de mapsa er så bra, liksom. Og nå har de jo, laget det nye MV2-spillet, er jo basert på det gamle, da. Men det er fortsatt ikke helt det samme, da. Og så bare den der teknikken. Men det kan jo hende at det var så sykt bra da det kom også. Fordi at da var man jo vant til litt sånn med. Man lot seg jo imponere. Ja. Det er jo noe med det. Av noen ting som ikke kanskje hadde holdt i dag. Ja. Men dette er litt interessant, fordi du var jo ganske tidlig på skytespill og FPS-spill. Og så blir du den eneste personen, ikke kvinnen, personen på båten i marinen, som får skyttemerke. Ja, sant. Kanskje det er en det sammenheng? Det er fett. Ja, det må jo være det. Ja, men du sikter jo, altså du har jo, og det å levere under press, det å ikke rykke til rifla når du skal headshotte. Ja, ja, headshotter ut på havet der. Ja, ut på havet. Ja, det er jo, altså ikke skjønner jeg hvordan det skjedde. På en måte, jeg hadde ikke skutt mye. Vi skjønner det. Du var god, du øvde deg. Jeg øvde så masse. Skytespill, og så ble det sånn. Og så ble jeg, ja. Men hva skyter man ut på havet? Fisk, liksom? Rett i fiskefjeset, eller? Nei, man setter jo ut, man setter ut bøyer. Ok. Og så ut på dekk, da, som det heter, ut på liksom, fartøyet, på en stykke der. Så setter man opp liksom plater. Ja. Ja. Så du skyter ikke fisk. Fisk, nei. Du skyter, nei, ikke fugler heller. Nei. Men vi fikk lov til å skyte ned droner da, hvis folk kom med droner. Ja, så var det sånn, ok, hvis dronene kommer, da kan dere skyte dine. Invasion. Det skjedde aldri meg. Og dumt var det, for jeg var satt klar. Du var klar? Jeg satt der og var sånn noe. Nei, men... Nei, men det er jo utvilsomt. Altså, du har jo god aim, åpenbart. Ja, du, den er faktisk ganske bra. Mm. Ja. Aimen min, den... den kødder du ikke med. Så er det du spiller mest fortsatt? Ja. På det helt rå setupet ditt hjemme? Ja. Amy Gunnarsen kaller du dem. Oi, oi, oi. Det er ikke Amy Diamond. What's in it for me? Men, og så gamet jeg bare, jeg spilte masse av det. Og så ble det jo veldig sånn, du er jente, du kan ikke game. Typ sånn. Som er helt fucka. Ja, det er jo helt idiotisk. Ja, det er det verste jeg hører. Ja, og det er en faktafeil. Ja, det er en faktafeil, og sykt irriterende, fordi at jeg sitter nå og tenker sånn, hadde jeg bare spilt de 10 årene hvor jeg hadde et opphold der, så hadde jeg jo sikkert tjent grunka. Ja, for du hadde jo vært e-sport utover, med det aimet ditt, skytteprinsesse på båten. Ja, og, ja. Men nei, så da hadde jeg et opphold, og så i 2020 så ble jeg syk, og så fikk jeg en, og da gikk alle vennene mine sammen da, og var sånn, Marte, hun trenger noe å gjøre i de 4 månedene hun skal ligge i sofakroken. Ok, hold up. Nå må vi bremse litt her. Fordi det er jo en sånn, i forberedelsen så sender jeg deg sånn dine topp 3 spillopplevelser. Og dette er en av dem, er det ikke det? Jo, absolutt. For da må du fortelle her fra starten. Du ble syk. Hva fant du ut? Hvordan syk? Da jeg var, hvor gammel var jeg? 19 eller noe? Jeg tror det var da jeg var 19. Nei, hvor gammel var jeg? Ja. Dyskalkuli, som sagt. Ja, videregående. Ja, rett etter videregående. Så fikk vi vite at familien vår har et veldig... Eller familien vår har... Alle kvinner på pappens side har dødd av kreft. Og alle har den samme typen. Så eggstokk og brystkreft da, med spredning. Og så har vi alltid liksom vært sånn... Ja, det er jo bare tilfeldig, fordi ingen snakker noe mer om det. Fordi brystkreft er jo et av de vanligste... kreftformene blant kvinner i Norge. Og så var det en del av familien som hadde hørt om et kreftgen som kalles for BRCA, BRCA. Og så testet de seg for dette, hvor det da viste seg at familien vår var bærer av dette genet. Da. Og da måtte pappa sjekke seg, fordi det er jo genetisk. Og hadde ikke han hatt det, så hadde hverken søsteren min eller jeg, det hadde på en måte dødd ut da. Men siden da pappa har det, så måtte Ina, søsteren min, og jeg også sjekke oss for det kreftgenet. Og det var da vi var og tok blodprøver og sånn, og så tok det over sommeren, og så ringte de da. Men søsteren min satt på Bali, og jeg var på jobb, og på et sånn hjelpepleiesenter. Så var det sånn, ja, har du 2 minutter? Og da fikk vi vite at jeg har det kreftgenet, og søsteren min har det ikke da. Så da startet jo hele prosessen med... masse inn og ut av Rikshospitalet, og ja. Og kort tid etterpå så ringte de og sa at jeg skulle fjerne begge brystene mine, fordi at jeg hadde store celleforandringer. Og så skal jeg også fjerne eggstokker da.
Og det var et helt å få den telefonen, og så stå i det valget. For det er jo, dette kan jeg veldig lite om, men jeg kan jo tenke meg til hvordan det føles som kvinne da. Det er jo det mest kvinnelige man har, på en måte. Jeg klarer ikke å relatere meg til å være i den situasjonen, fordi det er så... Jeg tror det hadde vært kjempetungt for min del. Mm. Absolutt. Man er jo veldig knyttet til kroppen sin, og som kvinne da, med liksom, man har bare helt fra man har fått mensen for første gang, liksom, så er man så veldig klar over hva det vil si å være kvinne og ha hormoner og en syklus, og man kommer i en alder hvor folk snakker om, man tenker på barn og alt mulig sånne greier. Samtidig som man også er så utrolig klar over at det er mange som får celleforandringer, HPV for eksempel, og at man må sjekke kroppen for alle typer celleforandringer. Og det blir just mer, jeg er veldig liksom glad for at det er mer og mer snakk om det da. Mm. At man har de sjekk deg dagene, kampanjene som foregår hvert år, og som opplever at det er mye mer og mer liksom, null tabu å snakke om det. Så jeg synes det er bare, det er så rått at man kan dele de historiene, og jeg tror at selvfølgelig står det om livet, så velger du jo livet. Samtidig som det er et kjempeoffer. Ja, hva var det du tenkte da? Hva var det som skjedde? Det var da de ringte. Så som jeg sa, så var jo søsteren min på Bali. Mm. Og jeg hadde jo fått fullmakten hennes, men det hadde de jo glemt å skrive ned, fordi at hun hadde jo ikke da telefonen sin med. Mm. Så først var jeg sånn, det første jeg tenkte var at, eller de sa til meg, du har det genet. Mm. Og så liksom glemte jeg det litt, og så var jeg sånn, ja, men hva med Ina? Mm. Hva med Ina? Og så var de sånn, nei, men vi kan ikke gi svarresultatene til deg om din søster. Så sa jeg sånn, ja, men jeg har jo fått fullmakt fordi at jeg skal bringe det videre til henne. Så alt jeg liksom tenkte på var liksom, bare, ikke hun må ikke ha det. Mm. Og så kom han jo på det da, og så var han sånn, nei, men hun har det ikke. Og da var jeg sånn, så første tanke var bare at jeg var utrolig lettet. Ja. At jeg var sånn, ok, men hvis det gagner meg, så er det mye enklere enn at jeg skal stå på sidelinjen og se på min søster gå igjennom det jeg nå skal igjennom. Mm. Og så tror jeg at jeg bare ble liksom, det var jo aldri noe jeg hadde sett for meg at jeg kom til å måtte gå igjennom og ta de valgene og sånn. Så de ringte jo allerede opp igjen og var sånn, du må komme til Rikshospitalet i morgen og ha et sånn stort legetime og masse greier. Og jeg husker at jeg ringte liksom alle mine nærmeste. Jeg var sånn, nå må jeg ta ringerunden. Og fortalte alle om dette da, og jeg visste jo ikke helt hva det var jeg skulle gjennom. Jeg hadde fått litt informasjon sånn, du får på en måte et valg om du vil fjerne brystene dine og eggstokkene dine. Vi anbefaler å gjøre det. Men først må vi jo ta alle tester. Mm. Og så var jeg, ja, jeg bare ringte rundt, og så gikk det egentlig bra med alle. Mm. Men da bestemor, for bestemor hadde jo akkurat fått kreft. Mm. Og bestemor er veldig ung da. Og da hun begynte å gråte, så var jeg sånn, å Gud, nå knekker min verden sammen. Mm. Og søsteren min gråt jo masse. Mm. Så det var jo egentlig bare veldig trist og veldig absurd og rart. Men så tok du den avgjørelsen om å fjerne begge brystene, men beholde øyestokkene. Ja, eller da tok jeg masse blodprøver, og så var jo de selvforandringene så store, så de var sånn, vi bør ta brystene dine før du er 25, for vanligvis så tar man de etter man er 25 da. Mm. Men siden det ikke var noe risk to take, så valgte de å fjerne brystene mine. Mm. Og så driver jeg fortsatt og er på Rikshospitalet veldig mye da, og gynekolog og sånn, fordi jeg skal fjerne eggstokkene mine. Og jeg opererte også i sommer faktisk, fordi at jeg mistet sirkulasjonen i det de opererte for 3 år siden da. Okay. Så da har jo gaming vært min... way to paradise. Ja, fordi det er jo det vi skal inn på nå. Altså, det er utrolig flott at du forteller, og at du har lyst til å dele med oss. Jeg tror det er veldig viktig for de som hører på, enten du er mann eller kvinne også, å sjekke deg for disse tingene. Det kan skje hvem som helst. Du trenger ikke ha gen i familien engang. Det kan oppstå brått, og det kan oppstå uventet, og du trenger ikke å kjenne noe smerte. Så nå skal ikke vi drive med skremselspropaganda. Nei, men dette handler jo om folkeopplysning. Ja, bare det å jevnlig sjekke seg for disse tingene er viktig. Vi trenger å ha alle de kule gamerne som er der, og vi trenger å beholde de i fremtiden, så... Og så sa jeg verdens beste venner i introen. Absolutt. Fortell.
Nei, jeg hadde bursdag, og så var alle veldig sånn, Marte, du må ikke åpne gaven før alle er til stede. Og så var jeg sånn, da vet du at det er noe kul. Da vet du det er bra, liksom. Ja, ja, da var jeg sånn, Og så tenkte jeg sånn, ok, det er en stor liksom, boks. Og så tenkte jeg, hva ligger en bikkje oppi her? Det var, jeg, er det luftehull her, eller? Ja. Og så var jeg sånn, jeg vil jo egentlig ikke ha hund, fordi... men så tenkte jeg sånn, ja, jeg aner ikke. Det kan være hva som helst som de hadde funnet på. Og så var vi... jeg har satt liksom alle liksom klar rundt i sofaen da, og tittet på meg og var sånn, ja, nå skal du åpne. Og jeg liksom river av det papiret da, og så er det en pappeske. Og så er jeg sånn, ja, nå skal jeg sikkert fortsette her. Ja, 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 det ligger en V-kubbe ja, sånn. I hånden, eller, ja, eller ja. Ja, du foreslår en ring, det var en mye hyggeligere gave. Ja, ja, sånn. V-kubbe, ja, ja. Så ligger det papir i bånd. Ja, ikke sant? Ja. Ligger en stein da, vet du. Ja, men det kunne vært det også, på en måte. Og så fortsetter jeg å ta opp, og da har jeg ikke gamet på 10 år. Mhm. Og elsker jo gaming. Men på grunn av, ja. Ja, og det er sånn når man faller ut av rutinen. Hvis man glemmer å bade på sommeren, fordi man tenker at det er litt kaldt, så glemmer man hvor digget er. Ja. Og så slutter man å bade. Hvis man glemmer å dusje fordi det er kjedelig, så... så bare dusjer du ikke. Så går, dusjer du ikke da, altså. Så går det 10 år. Ja. Så river du av papiret. Så river jeg av, og så åpner jeg den esken, og oppi der ligger det en PlayStation 4. Ja! Det var så kult, ass. Ja. Og det var, og så var jeg sånn, jeg tittet rundt meg, og jeg var sånn, det finnes et bilde av meg med det. Og jeg bare, munnen liksom, den er så åpen, og jeg bare sitter og skriker, og jeg tenkte liksom, det var jo da PlayStation 5 ikke hadde kommet, så det var liksom PlayStation 4. Ja, det var den nye konsolen, liksom. Ja, ja. Så det var jo helt sykt at de hadde gått sammen og kjøpt denne. Så jeg ble jo også veldig rørt, og veldig sånn... Jeg husker jeg svetta masse. Jeg var sånn, å fy faen. Og så er de sånn, ja, men du må jo åpne mer. Og oppi der ligger jo da... selvfølgelig My Angel Call of Duty. Oh. Ja. Og så var jeg sånn, og så var det noen andre ting oppi der, men jeg var sånn, ah, God. My Lord. Og så... det var en slags reunion. Ja, men typ, liksom. Ja. Det var 10-årsjubile. Altså, sånn, det var ikke altså, drit i ungdomsskole-reunion, på en måte. Dette er det. Call of Duty-reunion. Yes. Ja. Nei, men da er du altså i en periode hvor du skal gjennom en ganske tøff operasjon, og du skal være ganske mye alene, fordi du skal restituere, ikke sant? Du skal, sår skal gro, og så videre, og så videre. Kroppen skal følges opp og sånn. Og det å ha den, og det headsetet som du fikk med der. Ja, har du sett det? Ja, ja, ja. Det var helt rått. Ja, helt rått. Og liksom alt utstyr da, for å fortsatt holde kontakten med vennene sine, ja. Via gaming. Altså, det var helt sykt, fordi da skulle jeg være inne i 4 måneder. Og bare ligge i sofaen. Og jeg kom jo hjem fra sykehuset og hadde jo sånne store drensposer som da min daværende samboer drev med å tømme og sånn da. Romantisk. Ja, så hun lå jo på siden der og liksom tømte de drensposene mens jeg var sånn midt i games. Ja, det er ekte! Ja, ja. Så da, det var sånn jeg egentlig var med vennene mine på 4 måneder da. Mm. Og opprettholdt i kontakt med de. Og de kom jo også hjem til meg. Jeg har en venninne som var virkelig MVP hele den sommeren. Hun tok med seg alt av setupet sitt og satt hos meg. Og så var hun sånn, nå skal vi spille COD hele sommeren. Oh. Så var hun på jobb, og, så bare, og det var dritfint vær ute, for det var jo midt på sommeren. Det var så fint vær, og hun elsker å bade da. Og vi pleier alltid, vi er sånn badenymfer på sommeren. Mm. Mens hun var sånn, nei, drit i det. Vi skal game. Så da satt vi og drakk energibrus, eller databrus, og spiste drit, og gamet. I typ 4 måneder. Men det er så flott. Og jeg synes en del av den gaven som er så kult, ikke bare det at de på en måte går sammen og kjøper dette til deg, og tilgjengeliggjør dette for deg, men det er jo også en slags... de går jo med på en slags commitment da. Absolutt. Til at de skal også spille, og være engasjert i din spilling, og være med deg gjennom det. Ja, for det er jo helt sykt, for at ingen av de hadde hele PlayStation. Så alle kjøpte jo en PlayStation til seg selv også. og var sånn, eller noen hadde liksom en PlayStation nede i boden, sånn, ja, og en Xbox eller whatever. Men alle endte jo da opp med å kjøpe seg enten en Xbox eller PlayStation. Wow. Bare for at nå skal det games, og søsteren min hadde jo aldri spilt COD før, for hun er veldig sånn Storytel, elsker Zelda, Skyrim, altså, ja, alle de store Storytel. Mm. Men nå er hun er COD-bro, hun også. Ja, det er sånn.
Tenk på det. Altså her er det en hel venninnegjeng da, ja. Som rett og slett investerer mange tusen kroner i deg. Ja, det, altså det er og deres forhold. Sykt. Dette er det det handler om, folkens. Dette er det gaming handler om. Dette er derfor vi preacher om det, og forteller om at det er mer enn bare vegg-til-vegg-tepper og sur svettelukt i kjeller. Ja, for det er så irriterende. Det er så når irriterende. Folk er sånn, når folk er sånn, å ja, men du, det lukter jo gamingrom eller gutterom, og så er det sånn. Vet du hva, jeg har faktisk vært i dusjen, og jeg har tatt meg parfyme, og det legger litt hår mitt. Vi kommer til å sende alle i din retning fra nå, hvis ja. Det er greit. Ja, jeg bare sånn at du bare kan ta telefonen og svare når noen sier sånn, ah, her lukta det gamer. Nei! Nei. Jeg har dusja! For 10 år siden. Og det gror på ryggen min. Ja. Nei, men så deilig, for en fantastisk historie. Ja, og dette var bare en av tre. Har du, noe, har du to andre spill som du har lyst til, som er liksom formet deg til den du er? Det er jo dine topp 3 spillopplevelser vi har spurt om, liksom. Ja, det er jo det som på en måte har formet meg som gamer nå, da. Mm. Spiller mye FPS-spill, og akkurat begynte å liksom hive meg inn i Valorant. Synes det er veldig gøy. Ja! Synes det er veldig gøy, og kult med norske karakterer, mm-hmm. og ja. Fantastisk stemmesynsspiller, da. Vi må ha henne på besøk i Nederlandslaget. Du, det er så, altså... Det er vet så fett. Hvem er stemmeskuespilleren? Åh, jeg husker ikke hva han heter, men vi har henne på lista vår over bukkede folk, eller ikke bukkede, men folk vi har lyst til å ha som gjest. Ja. Innan, altså. Ellers så nevnte jeg jo det der med det å få spill, da. Liksom hver, sammen med denne Game Boy Advance, så fikk vi også spill hver morgen, hver jul, og som vi bare satt og gamet masse på. Ellers så er det jo alle LAN, da. Altså, ja. Sånn, jeg elsker LAN. Wow. Og det er på høst-vintpart. Da er det mange helger som går til liksom, 24-timers gaming med meg og mine venner. Men du er veldig opptatt av, eller det er ikke noe rart at du er opptatt av dette, men for deg så er det veldig viktig med den sosiale greia, ja. At det er en gjeng som gjør det sammen, enten det er i samme rom eller det er digitalt. Annet. Ja, jeg spiller ikke så mye når jeg er alene. Jeg er litt dårlig på storytell, altså sånn... Ja. Gå inn i et univers alene, da. Mm. Leve deg inn i det, liksom. Ja, og så liksom mindsetet inn i det. Det kan jeg være ganske dårlig på. Jeg har jo prøvd meg gjennom Breath of the Wild nå sikkert 20 ganger. Snart ferdig, endelig. Elsker det, men det tar tid. Ja. Men jeg tenker det er liksom et sånn godt argument da, for alle de som mener at de som gamer, de sitter ned i en kjeller alene og bla bla bla. Ta deg en tur til vikingskipet under The Gathering, så skal du se en gjeng som ikke er så gira på å sitte alene. Liksom. De er jo, det er en grunn til at man drasser hele setet på sitt ditt sammen med tusenvis av andre folk. Altså, det er så gøy å game med andre. Det er sånn, og noen som jeg bare elsker med å game med vennene mine også, er sånn, noen ganger kan det være dritt å ta opp kjipe ting. Ja. Sånn, når man henger sammen og er liksom face to face. For det blir så nært. Ja, veldig nært. Og kanskje noen ting er liksom ekstra kjipe, mens der så kan du liksom bare dønke ut masse du har på hjertet. Mm. Og så med en gang det skjer en situasjon etterpå, så har man på en måte liksom, man har ikke glemt det, men man sitter ikke der og er sånn, ja, men... Det føles ikke så... Det føles ikke så tungt og viktig. Det føles som en måte å lette brystet på, da, uten at det er noe kjipt, liksom. Eller bare sånn, det er jo kjipt, men du skjønner hva jeg mener. Det er lettere å dele. Og ja, det liker jeg veldig godt. Og det er bare å sitte og skrike sammen og ha det skikkelig gøy, liksom. Jeg må bare kjapt før vi går videre, så må jeg nevne LAN-mine, som er nå i høstferien på Hvaler. Mm-hmm. Så hvis du ikke har kjøpt, hvis du bor i Østfold og har lyst til å dra på LAN i høstferien, så er det på LAN-mine på Hvaler. Vi har jo vært der og hatt liveshow. Oh yes, we did. Det var kjempegøy. Vi spiste kyllingkebab. Ja, det gjorde vi. Ja, og du ble... sur. Jeg ble sur, for jeg tappte i Mario Party. Men, du ble ikke sur på grunn av kebaben? Neida, det var jeg ikke. Men så, som sagt, hvis det er ledige billetter fortsatt, så skaff det. Det var veldig koselig LAN, hvis du er sulten på LAN. Hva spiller du nå om dagen? Altså, hvis du tenker de siste liksom, 6 månedene, ish, hva er det det går i? De siste 6 månedene, det er jo selvfølgelig COD, da. La oss snakke om det. Hvor god er du, liksom? Hvilken rank er du? Hva? Vi sjekket faktisk. Jeg og en venninne var inne og sjekket på sånn du kan søke opp deg selv. Ja. Det var hun som gjorde det da, og da var vi topp 3 i Europa. Damn! Damn! Så det var... Seriøst? Ja. Hva? Så det er helt sykt. Hva er det du sitter der og sier? Ja, ja. I Warzone? Ja, det var Warzone. Men er du... Eller det var jo den Rebirth-versjonen, men vi har ikke spilt så mye av det store nye mappet, fordi at det har kommet nytt map, og vi er ikke så happy, men det kommer seg. Lever du av dette? Nei, nei, nei. Men du er topp 3 i Europa, burde ikke du leve av dette? Nei, altså det er jo sikkert en statistikk som går veldig opp med det da.
Ja. Sånn, but still? Ja. Altså, det, åpenbart... det er jo noen lag her som må se sin besøkelsestid. Men det, altså, dere har jo en Twitch-kanal, Chubby Koti. Chubby Koti. Der... Du er Koti? Oh, ja, og søsteren min er Chubby, eller Chubby Legs Lol. Ja. Oh, men har du en egen Twitch-kanal som er bare din, eller er det der dere streamer? Det er bare der vi streamer. For da må jo folk kjenne sin besøkelsestid. Her er det jo åpenbart talent. Og det you er jo... scouts out there. Når det handler om prestasjoner på Twitch og gaming, så er det jo ofte sånn flere forskjellige kategorier man deles i. Noen spiller som er sånn... eller de spiller, og så er de... kjempemorsomme, og så er det ikke nødvendigvis så gode, men man ser på dem fordi de er morsomme, liksom. Og så er det noen som faller i den andre kategorien, som er dritgode, men ikke nesten kommuniserer med chatten engang. Mm. Og du har jo på en måte en kombo, da, fordi du snakker jo med seerne dine, og dere gjør jo det, og er veldig charmerende og hyggelig og flinke og sånn, samtidig som det er åpenbart dritbra gameplay, da. Det er dritbra gameplay når vi spiller COD, da. Men det er ikke det jeg sier. Når vi spiller, komplett spiller. Ja, komplett spiller, men ikke når vi spiller mye. Vi spiller mye forskjellig. Ja. Og teste mye nytt og sånn. Men er du, er du carry da? Det er du som carrier de andre? Tiril er også veldig god. Ja. Ina har sine dager hvor hun er dritgod. Ja. Og så har hun dager hvor hun... Altså, sorry Ina, men det er noen dager, ass. Oi, kastet under bussen her. Neida, men... men bestevenner er ærlige med hverandre. Ja, ja. Det er viktig. Nei, og familie er enda mer ærlig. Mm. Ja, det er sant. Så det er Warzone, eller spiller du... multiplayer også? Ja, begge deler. Ja. Og nå spiller vi... Nå har Ina streamet det mest i det siste, da. Så går mye i Zelda. Ja. Og så har det gått mye Valorant, for det har hun blitt helt hekta på, da. Ja. Men nå som jeg får meg en ny leilighet, ja, og setter opp med skru opp og ned pult, ja, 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 hev og senk. Blir Warzone og kosa. Oh, damn. Ja. Veldig, veldig gøy. Gå inn og følg Chubby Koti på Twitch, og til alle dere som sitter og ser på dette live på Twitch, vi kommer til å, forhåpentligvis, så kan din søster være live etter denne innspillingen, sånn at, ja, at vi kan raide henne. Mm-hmm. Så dere kan gå inn og møte denne Chubby. Denne Chubby Legslol. Som vi snakker om nå. Ja, men er det noe annet du spiller nå som du har lyst til å legge til, eller skal vi hoppe videre? Nei, du kan hoppe videre, du. Perfekt, vi har blitt veldig godt kjent med deg nå. Gleder oss til fortsettelsen. Ida, hva er det du spiller om dagen? Ja, ok. Siden sist så har jeg prøvd litt nye spill, ja. Ja, Og jeg det er veldig glad for å høre. I den spillesammen-modus. Ja, ja, ja. Først så har jeg testet meg litt inne på spillet DayZ. Oi! Som er et... Du er inne i survival-land, faktisk, rett og slett. Det er jo da en sånn zombie-apokalypse-verden, hvor du, ja, du spawner og har ikke så veldig godt grunnlag for å overleve veldig lenge. Og så må du, altså, det er jo sånn jeg har forstått det da. Jeg har ikke spilt veldig mye. Man må prøve å finne et forlatt hus, se om du klarer å raide noe mat eller noe equipment der. Unngå å bli drept av zombier, men også unngå å bli drept av andre spillere. For det er så sjukt sånn der, hvis du, fordi jo bedre du blir i dette spillet, hvor, altså, jeg har sleit litt med å skjønne hva på en måte aimen er, da, hva er egentlig end goal her. Men det er jo bare egentlig å og gear opp og få bedre og bedre gear, sånn at du klarer å overleve lengre og enklere. Men jo mer, hvis folk ser at du har for eksempel klart å skaffe deg et fett våpen, da, så er jo alle gira på å skyte deg og raide kroppen din, liksom. Det er sånn Sea of Thieves som Stian snakket om, ja, du, at man raider en hule, og så kommer båten for yes, å ta alle skattene yes, dine. Yes, yes, yes. Så det er litt sånn, jeg gjorde da sånn kronfeilen, det var noen som vi spilte med som var sånn, hyggelig nok til å gi meg en hagl. Hvorpå jeg synes det var kult å teste den midt i en by. Og da var det, og jeg skjøt, og så når man fyrer, ja, ja. Alle bare, nei, løp! Fordi i det du fyrer deg et skudd uten silencer, da, så ja, kommer jo alle, liksom, for ja, da skjønner de at ok, her er det andre spillere, her skal vi ta, vi skal lute deg. Jeg får veldig The Last of Us vibes. Ja, det er jo, du må, det er mye løping og listing og prøve å finne mat og rett og slett. Og du har tålmodigheten til det? Å liste deg rundt? Eller blir du sånn, løper du og er sånn crazy loco? Jeg skjønte ikke så mye, så jeg løp etter de andre, for de visste hvor vi skulle.
Og så fikk jeg fikk en gul, eller en av den ene som spilte med døde, så da tok jeg den gule regnjakka hans, synes det var veldig kult. Ja, smart. Vi fikk tak i litt mat, og ja, nei. For det er på en måte en slags survival, et survival-spill som møter Battle Royale. Ja. For det er jo sånn at man kaster hverandre, du spiller med andre liksom. Det er ikke bare zombier her, det er andre spillere. Det er egentlig nesten så de andre spillerne er farligere enn zombiene. Ja. Hvor mange er man på et team? Nei. Så mange du vil. Ja, så du kan liksom trøkke i en 20 medspillere liksom? Jeg tror det er bare du hiver deg inn på en server, og så er det jo mer for plass da, til alle som man har avtalt med på privaten kanskje. Og da kan det være opprør internt da, vet du. Oi, så plutselig kan det bli undergrupperinger, og så er det dårlig stemning. Ja, da blir det... Så det var veldig kult å teste. Det er ikke helt min greie, men det var gøy å prøve. Videre så har jo Moving Out 2 kommet. Ja, og du var skeptisk. Ja, først var jeg var skeptisk, fordi jeg synes Moving Out 1 ikke var noe gøy. Og så var jeg positiv, fordi jeg synes at den traileren til Moving Out 2 så liksom kul ut, og jeg har så lyst til at det skal være bra da. Jeg er veldig glad i Team 17 som har utviklet det, og de står jo bak liksom spill som Overcooked, som jeg synes er supergøy. Ja, det er fantastisk. Ja, det er helt magisk. Så jeg har så innmari lyst til at det skal være bra. Jeg var egentlig klar for å kaste de pengene på det spillet og bare laste det ned. Men heldigvis så lastet jeg ned demoen. Prøvde de bretta som var der, og jeg synes at det var kjedelig, altså. Ja, jeg synes ikke det var så gøy. Og det er den der, dette er gøy fordi det er rar fysikk, og nå skal vi trene rundt. Ja. Jeg vil si at det var bedre enn Moving Out 1, ja, okay. Men det er fortsatt ikke noe jeg kommer til å gidde å først og fremst bruke tida mi på. Så da fortsatte jo liksom den søken etter hva er det neste morsomme couch co-op-spillet som skal regjere i stua hjemme hos oss. Hvorpå jeg kom over en perle. Oi. Ja. Merex Market? Hvordan staves det? M-E-R-E-K. Ja. Merex. Åja, det er navnet på en fyr. Ja. Merex Market. Ja, jeg liker å si Merex Market. fordi da spiller du som... dette handler altså da om Merex, eller ja. Merex. Ja. Som er en fyr i, som eksisterer på middelalderen. Ja. Og som har da en shop. Ja. Og der har han et par furnaces, og han har noen arbeidspulter, og han har noen resources. Oh, jeg elsker det, jeg blir så glad. Ja. Og så kommer du kunder inn da, og de vil ha et sverd. Og da må du lære deg hvordan du lager et sverd. Eller, kanskje de vil ha en rustning, eller noen handsker, eller en krukke. Så det er egentlig, altså liker du Overcooked, så liker du Merex. Så dette er et spill for meg også? Ja, dette er Merex. Liksom. Merex. He needs your help. Så det går på tid om å gjøre, og så er det liksom forskjellige mods i hver bane da, at det er liksom, ok, nå har man for eksempel kanskje bare den ene spilleren har tilgang til resources. Åja, ok. Og så må man måtte... Og samarbeide og sånn. Samarbeidsspill, absolutt. Ja. Jeg har ikke prøvd campaign, du kan spille alene på campaign, men jeg har bare prøvd couch co-op-versjonen. Jeg synes det er dritgøy. Og det vekker den der tre stjerners hige i meg. og litt sånn der, ja, men nå har vi jo skjønt hva som er greia. Vi må ta det igjen. Vi skal få gull, liksom. Så det er et, hvis man liker Overcooked, Tools Up, Plates Up, ja, det er et kult spill i den sjangeren, synes jeg. Og nå er det på salg på Nintendo Store. Nintendo Store har... salg på multiplayer-spill da? Ja, det er en veldig god nyhet da. Men er det sånn at du kan spille det online med andre og så snakke sammen med headset, eller må det være lokal co-op, vet du det? Aner ikke. Nei, ta så google det da, folkens, for det høres ut som noe som kan være gøy å streame. Ja, absolutt. Men hvordan blir du når du spiller da med noen andre? Spiller du da med noen som er liksom gode til å spille, eller spiller du med noen som liksom er sånn decent, klikker det i hodet ditt hvis ikke den personen... Jeg... Fordi jeg kan fort klikke litt i hodet. Jeg spiller jo mye med min samboer, og klart at da får man også den forholdsdynamikken inn i spillet. Så det er, vi har hatt noen samtaler hvor det er sånn... det er greit at du det er greit at du sier det du sier, men du trenger ikke å si det på den måten. Ja. Du trenger ikke... Og den er det du som får. Det er real talk. Nei. Nei. Den er det jeg som gir. Den er det du som gir, ja.
Uff, da kastet jeg Fredrik under bussen. Nei, da, men man blir engasjert, ikke sant? Altså, jeg har mine mørke sider også, altså, når det kommer til sånn samarbeidsspilling. Dårlig på det. Blir veldig fort sånn backseater som er sånn, ja, men bare gå bort hit. Og, ja, veldig. Men jeg synes, nei, vet du hva? Jeg og Fredrik har en skikkelig god dynamikk når vi spiller. Det er veldig gøy, og vi blir engasjert, absolutt. Men det er litt som team, da. Nå er vi dårlige, eller nå er vi gode. Imponerende, imponerende å ha den tankegangen. Ja. Mm. Jeg hadde vært sånn, nå sugde du, så derfor tappte vi. For dessverre opplyst i chatten på Twitch her om at Merrick's Market ikke er online co-op, det er bare local co-op. Men da kan du jo sitte sammen med Søs og spille Merrick's Market på Chubby Cult i stream. Det blir det da. Da får man familiedynamikken din å spille, ja. Og så blir det, vi spilte det, jeg klarer ikke å huske hva det heter, det der når man hopper opp, at du skal komme deg på toppen. Det er ganske nytt, ikke sant? Ja, jeg vet hva du mener. Det er sånn i samme kategori som det, han som sitter i tønne og skal klatre. Det spillet der, ja. Getting over it. Ja. Men det er ikke det heter noe sånt. Det er helt nytt. Det er veldig mange som streamer det, så du skal komme til toppen, og så faller du helt ned, og så klikker du. Ja. Og Ina bare satt bak meg og var sånn, ja, du bør jo begynne å ta det litt med ro, da. Og hun bare hørte sånn at hun begynte å bli irritert. Og så hadde hun klatret liksom drithøyt, og så var hun sånn, ja, nå kan du prøve litt. Og så klatret jeg kanskje 10 meter eller noe, og så bare vum! Så bare hørte jeg hun bare sånn. Ja. Only up heter det. Ja, only up. Er det noe annet du har lyst til å smelle inn før vi går videre? Begynte å spille et nytt mobilspill, som heter, dette er et sånt Killing Time-spill, som heter June's Journey. June's Journey. Som går ut på, rett og slett, finn disse gjenstandene i dette bildet. Ja, ikke sant? Jeg synes det er faktisk veldig gøy, og liksom digg når man er lei av sånn match 3-type spill. Hvis man ønsker bare et sånt samme kategorispill, liksom. Har du spilt Broken Sword-spillene? Nei. Fantastiske spill, som er fin ting i bildet. Ja. Virkelig anbefaler jeg på det varmeste til alle som hører på. Broken Sword finnes på PC og all mobil. Jeg husker ikke, det er mange i serien. Mm. Alle er bra, men bare google sånn hva som har best rating, for det funker bra. Kult. Ok, jeg har bare gjort en ting siden forrige episode, og det er å døgne rundt spille Baldur's Gate 3. Jepp, og det er ikke så veldig rart. Jeg har offret kjærlighetsliv, jeg har offret alt av liv, jeg har sovet lite, ikke nesten spist, for å bli ferdig med anmeldelsen av Baldur's Gate 3. Camilla har vært leise, hun har vært sur, hun har vært glad, hun har klemt meg og sagt, du klarer dette. Ja. Og jeg ble ferdig med anmeldelsen 1 time før vi gikk i studio. Så det kommer anmeldelse av Baldur's Gate 3 etterpå, men aller først så skal vi gjøre noe helt annet. Vi har med i dag. Og vi har med en ting. Stemmer. Jeg er veldig interessert i å høre hvordan det blir. Men heldigvis så er det ikke vi som har med noen ting. Det er litt Marte Gunnarsen sin oppdrag. Og det har med deg. Dette er karriere dårlig. Men jeg er helt satt ut. Vet du hva? Vi tar det igjen til. Ok, jeg er sikker på det? Ja, vi tar det igjen til. Og hjelp, hva skal vi gjøre? For nå er det ny vignett. Og jeg tror jeg kan kanskje klare dette ganske lett. For Marte, hun har tatt med seg en ting eller to. Hva skal vi kaste i do? For det jeg har med deg. Det var veldig hyggelig. Sykt mye bedre. Ja. Du er klar med en ting? Jeg er klar med en ting. Smell den opp fra baggen din. Ok. Mens vi hører på denne deilige halen. Ok, dette er en ting med mye historie da. Oi, nå er jeg spent. Som var derfor jeg tok med. For jeg var litt sånn, jeg må ha med en ting som, jeg sto mellom mye, sto mellom noen gamle Pokémon-kort. Og så tenkte jeg bare sånn, en urge så er liksom... Ja! Husker dere reklamen? Mm. Urge! Og så var det sånn brus på en pedestal, så skulle alle løpe som var først i urgen. Nei, den husker ikke jeg. Men jeg husker godt Urge Intense, husker dere det? Nei. Urge Intense? Å, herregud, men det var jo... Men husker dere kampanjen for å få Urge på 1,5 liters flaske til Norge? Ja, det husker jeg. Den var jeg medlem av på Facebook. Ja, du var det. Selvfølgelig, ja. Jeg er også fortsatt medlem i Vi som ønsker Urge Intense tilbake til Norge. Oh. Den tror jeg har 1 million følgere eller noe. Damn. Ok, jeg har tatt med en maskott. Oi. Oi. Med en god historie. Okay. Ok. Jeg er klar. Er du klare? Ja. Vi er veldig klare. Ja! Det er Furby!
Jeg har tatt med en Furby. Du har tatt med Furby! Jeg sa det jo også i vignetten. Du tror at alle bamser lever. Ja, ja. Og har et ja. Veldig nært forhold til dem, og blir lei deg hvis du ser at de ligger med hodet nede, for eksempel. Jeg kan ikke gå i leketøysbutikk, for eksempel. For du må redde alle. Fordi da blir jeg sånn, jeg får sånn trang, at jeg må liksom snu dem. Ja. Sånn at alle liksom får puste. Du burde jobbe på sånn bamsesykehus. Finns det? Ja. Ja, men du kan sy på armer som er, og sånne ting, ja. Jo, men det er en del av førstehjelpsopplæring mot barn, eller for barn. Så har de sånn bamsesykehus, og de kan ta med bamsen. Også. Ja, det kan enda bli en ny karrierevei på deg. Ja, det blir brått det. Ja. Ja. Men Furby. Men Furby, ok. Denne fikk jeg sikkert da jeg var sånn 5 år eller noe. Det er den samme. It's original. Et grønn. En grønn Furby. Litt slitt og sliten. Den, nå har du blitt veldig trendy med sånn ugly Furbies. Mm-hmm. Hva er det heter igjen? Det er sånne ugly, sånne lange Furbies. Ja. Ja. Og den her har jeg da tatt ut batteriene på grunn av denne historien. Og det var da jeg fortsatt bodde hjemme på videregående, ja. Så banket det brått på døren en dag. Og jeg åpner døren, og der kommer naboen inn. Mm-hmm. Vi bor i en sånn leilighetsblokksak, og der står det et gammelt ektepar. Bak hverandre, og kona liksom bak han der kærlen sin, og han mannen, ikke sant? Du ser liksom at han står og skjelver. Og kona sikkert 80 år bak, og er like nervøs, ikke sant? Hun tør jo ikke å se på meg. Hun er helt sånn, og mamma er sånn, ja, hvem er det? Og jeg var sånn, det er naboen som mamma kommer. Og vi står der liksom, ja, hva er det for noe? Og de bare, det er en bombe i kjelleren. og så var vi sånn, en bombe i kjelleren. Og så tenkte jeg sånn, herregud. Men det er så sykt bra, sånn, ja, flaks at dere sier det til oss. Det er noen andre, kanskje. Og jeg var sånn, ja, men det var akkurat sånn det var. Fordi vi var sånn, ja, men da må du ringe politiet. Hvis det er en bombe i kjelleren, hva kan vi gjøre med det? Og mamma var sånn, nei, det er ikke bombe i kjelleren. Og jeg står her som et spørsmålstegn, og de bare, jo. Og det kommer fra deres bod. Ja. Og så var vi sånn, ok, men vi får gå nå og se om det er noen bombe i kjelleren da. Så vi, og de liksom så redde, og jeg ser liksom, og så beveger jeg både mamma og jeg oss ut, og de liksom gjemmer seg da. Og vi sånn, herregud, nå kommer de. Mm. Og liksom, skrøpelige gamle folk som var livredde. Og jeg og mamma tusler da ned i kjelleren. Og det men som, på dette tidspunktet her, så vet jeg ikke om det er, er dere litt naive? Hvis at vi bare går ned. Ja, men her er bombekjern, så får vi gå og sjekke da. Ligger det er sånn de gjør i Moss, vet du. Sånn de gjør i Moss, så man bare tar med begge hendene. Bare tar oss et titt der etter bombene, ja. Da, vet du. Så vi, mamma og jeg bare er sånn, ja, vi får gå ned. Vi går ned. Så vi tar jo på oss noen flip-flopper sikkert, og rusler ned i... Var det tupp på de? Ja, om det var tupp? Nei, det er ikke verntupp på de. Nei, det var ikke verntupp. Det var sikkert i slåbroken og et par slipperskjell, liksom. Rusler ned. Og det som da ligger i boden og tikker, er jo denne gamle Furbyen som begynner å gå tom for batteri. Så den ligger jo nedi der og er sånn... Og så... Og så ser vi liksom at de der gamle besteforeldrene oppe ved oss liksom, står sånn og titter ut av vinduet da. Og da holdt jo mamma, altså hun var så flau. Og etter det så har ikke den her hatt batterier i seg. Nei, for den var redd for Furby-bomba. Ja, fordi at ikke andre skal tro at vi, ja, at vi skal bombe der vi bor da. Men når du sier den lyden der, jeg husker det så godt. Det. Jeg var, ja, og ikke minst. Jeg husker, det jeg husker er den der mi, næ, hva? Ja. For sånn, det var akkurat sånn da, og så var det sånn. Shit. Ja, fordi det er jo, den har nok batteri til å starte en lydfilm, men så klarer den ikke å spille den, for det er ikke nok batteri, så den prøver å starte den mange ganger. Og det er da den kommer, og jeg husker det fra veninner og venner som hadde Furby, at det lå sånne tikkende Furbies rundt omkring. Ja, ja. Tikkende bomber. Så da, var det nesten så PST kom på døra. Ja, ja, ja. Jeg hadde akkurat den Furbyen bare med sånne svarte prikker. Svarte prikker? Ja. Ja. Sånne litt sånne leopard spots. Tror du de her har vært noen år, eller? Sånn... Du vet hva, jeg googlet. Du har googlet? Sette den på auksjon? Det er muligheter, det. Eller på retromessa neste år. Ja, retromessa, ja. Ja. Tusen takk for en nydelig Furby-historie. Ja, det var en veldig god historie. Burde du tatt med Tamagotchi også? Ja, men vi har alle moderne Tamagotchi i form av Pokemon Go nå. Så vi koser med Tamagotchi hver uke. Tusen takk for Furby-historie. Vi skal videre i episoden.
Ja vel. Sorry. Mitt navn er Andreas Edemann, og dette her, det er Nerdenytt. På innriksfronten så skal vi først snakke litt om retrospillmessen, helgens store høydepunkt. Camilla og jeg, vi var der og dekket det hele, så her skal dere få rett og slett få høre reportasjen vår derfra. Takk til retromessa, over til utenriks. Først ut noen fryktelig gode nyheter, både for folk flest og for oss spillanmeldelsere, heldigvis. Assassin's Creed Mirage, som hadde en opprinnelig utgivelsesdato 12. oktober, den kommer en uke tidligere, den 5. oktober. Det betyr at de flytter seg ut av haven med fantastiske spill som vi skal spille og anmelde her i Nederlandslaget, sånn som Detective Pikachu Returns, Forza Motorsport, Alan Wake 2, Marvel Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder og City Skylines 2. Det stemmer, alle de kommer i løpet av to uker. Men ikke Assassin's Creed Mirage. For der er nå lanseringen, altså 5. oktober, til PlayStation 5, Xbox Series S, X og PC. I november så er det 18 år siden Xbox 360 ble lansert, og det feirer Microsoft med en drittnyhet. Nå stenger spillbutikken på konsolen for alltid. Så fra og med 29. juli 2024 så vil du aldri igjen kunne kjøpe noe som helst på din Xbox 360. Du kan fortsatt spille spillene som du har kjøpt digitalt i butikken, men du kan ikke skaffe nye. Og dette er dritt av rent prinsipielle årsaker som forbruker, fordi maskinen som du en gang kjøpte ikke lenger kan plukkes opp i fremtiden og spilles på dersom du ikke eier fysiske spill og harddisken er tom. Men det er først og fremst dritt med tanke på bevaring og konservering av spillmedie. Med andre ord, hvis det er noen spill du har skikkelig lyst til å lagre på Xbox-kontoen din for 360 da, for all fremtid, så er det på tide å begynne å tenke på det. For den 29. juli så får du aldri muligheten igjen. Det er fortsatt manusforfatterstreik over hele linja i USA, og den fastlåste situasjonen er skremmende for både studioene og skribentene selv, men også for oss TV-serier. For hva med eksempelvis The Last of Us? Kommer den serien seg videre i det hele tatt? Hvordan får de skrevet på det nå? Det virker som om serieskaper Craig Mazin er i full gang med arbeid i hvert fall. For i et intervju med The Hollywood Reporter så kunne han svare på antall sesonger for HBO-serien, og her kommer sitatet gjengitt av Gamer.no. Det kan ende opp med å bli 3 eller 5 sesonger, men 4 virker som et godt tall. På grunn av historien vi forteller, så vil noen sesonger trenge færre episoder, og noen vil trenge flere. Jeg vet ikke om noen sesongene vil ha samme antall episoder, men tallet er uansett ikke viktig. Det som er viktig, det er at når seeren kommer til slutten av sesongen, så tenker hen: «Wow, det var en bra sesong», konstaterte Mazin. Mazin hintet om at teamet har funnet en skuespiller for Abby, en av de nye rollefigurene som blir å se senere i serien. Og han tror at valget kan bli kontroversielt. Han sier: «Abby var den første rollen vi ønsket å få på plass. Vi har fått det for vane å avsløre skuespillere som får folk til å tenke: «Hæ? Virkelig?» Og det vil sannsynligvis fortsette denne gangen også, så folk vil kanskje være uenige, men jeg mener at vi har tatt de riktige valgene.» Sesong 2 av The Last of Us har foreløpig ikke fått noen premieredato, og på grunn av den nevnte streiken så lukter det nå langt inn i 2025 før vi får se oppfølgeren til den eminente første sesongen. Xbox har avduket et nytt system for å straffe spillere som oppfører seg dårlig. Det skriver Gamer.no. Via sine nettsider så forklarer Xbox at brudd på retningslinjer nå vil medføre såkalte strikes, eller anmerkninger. Hvor mange anmerkninger spillere får, avhenger av hva de har gjort. Eksempel på ulike straffeutmålinger er for eksempel en anmerkning for stygt språkbruk, eller juks, trakassering eller mobbing, det er 2 anmerkninger, og såkalt hate speech, eller hatprat på norsk, det gir 3 anmerkninger. Og 1 til 2 sånne anmerkninger resulterer i 24 timers ban. Det stiger da gradvis opp mot et helt år ban for spillere som får 8 anmerkninger på rullebladet sitt. Der hvor regelbruddene er ekstra alvorlige, så for eksempel ved lovbrudd, så har Microsoft sagt at de kan slette hele kontoen og fjerne tilgang på alle spill du har kjøpt. Xbox lanserer også tjenesten Voice Reporting, som lar spillere ta opp 60 sekunder av det som de oppfatter som brudd på retningslinjen for atferd. Så sendes da dette opptaket inn til Xbox-teamet, som vurderer om de tar affære. Og her må jeg fade musikken litt ned litt, for hva synes du om dette? Er det ok at alle der ute som spiller kan ta opp stemmen din når som helst og sende den til Microsoft uten at du vet det? Før du sa det, så tenkte jeg sånn, wow, shit, så kult at nå kan på en måte... Jeg også, nemlig. At liksom, hvis du er seriøs da, og vil spille på et høyt nivå, ikke miste rank, ikke miste en dag inne i spillet, så må du oppføre deg pent. Mm. Endelig. Ja, og det å oppføre seg pent blir da det å være profesjonell. Og det liker jeg. Ja. Samtidig som det er sånn der, hvem som helst kan ta opp stemmen din 60 sekunder.
Jeg tenker liksom målet helliggjør middelet på en måte. For ja, det er drastisk. Men de må jo tross alt, Microsoft må jo forholde seg til ganske strenge GDPR-regler. Ja. Mm. Så det betyr jo at de sannsynligvis må slette dette opptaket umiddelbart etterpå når de har tatt en vurdering. Tror du ikke de allerede har det opptaket av stemmen din? Det tror jeg. Ja. Altså, jeg tenker dette her, hvis du velger å spille online, så vet du allerede at det er andre som kan høre deg. Så om spillselskapet, de kan... Ja, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje jeg er cool med det. Ja, jeg også. Jeg tenker sånn, når du kjøper en iPhone, så trykker du accept på den brukeravtalen. Mm. Og der står det sånn, vi kan ha på mikrofonen til enhver tid. Det står garantert det på iPhone din. Nei, ja, jeg er helt enig, altså. Det, du spiller jo mye online nå, og møter jo på disse tingene. Å, Gud. Det er altså, det er mange ganger man kunne få kastet ut folk der på et år, tror jeg. Ja. Folk er støgge i munnen. Det er helt, helt fair. Mm. Send inn, altså det er jo ingen som kjenner igjen stemmen. Altså sånn, hvor mange mennesker er det på den jorda her? Hvor mange er det som gamer, liksom? Mm. Nei, selv om det er litt sånn personverns issues, så tenker vi vel at målet helliggjør middelet, på en måte. Ja. Ja, jeg tenker det. Mm. Vi skal til værmeldingen. Det fortsetter å klikke i vinkel denne spillhøsten, og uke 34 som vi er inne i nå, det er jo intet unntak. Først ut så er det EA-utgitte singleplayer action-RPG-spillet fra Ascendant Studios, som heter Immortals of Aveum. I det spillet her som ser ut som et FPS, så skyter du ikke på fiender. Du grisebanker dem heller med ulike former for magi som du skyter av ut av hendene dine på en måte for å redde verden fra undergang som i mange andre RPG-spill. Vi er lovet robuste rollespillmekanikker, en god historie og interessante bikarakterer i promoen her, men jeg er litt skeptisk. For det jeg har sett, det minner meg litt om viben til Forspoken, som jeg ikke synes var så veldig fett. Ja. Det hørte dere av min anmeldelse i fjor. Yes. Men vi får se da. Hvem er jeg til å spå? Immortals of Aveum er ute på PS5, Xbox Series X og S, og PC i dag, 22. august. Så hvis du liker FPS, men tenker sånn, kaste spells i stedet, sjekk det ut. Mm. Steffen Lund anbefalte varmt Castlevania-klonen Blasphemous i forrige episode av Nederlandslaget, og da er det jo helt strålende at Blasphemous 2 er ute onsdag 23. august på alle konsoler og PC. Som i forgjengeren så er det i beste Castlevania-stil brutale kamper mot groteske fiender, som er en av hovedattraksjonene. Blasphemous 2, der altså. På alle konsoler og PC så kommer årets store FromSoft-spill, Armored Core 6, Fires of Rubicon. Lenge før noen hadde hørt om Demon's Souls, eller Dark Souls, eller Elden Ring, så var Armored Core-serien det store fra FromSoft. Du kjører og flyr rundt i digre mechs med det enkle formål å skyte ned andre mechs eller krigsmaskiner. Sebastian, han er jo hypet som få for dette spillet her, men om han liker det, det må vi vente på anmeldelsen for å finne ut av. Armored Core 6, Fires of Rubicon, ute fredag denne uka her, 25. august. Og til slutt så tar vi med oss nydelige Sea of Stars. Det er et superpent JRPG som har med seg Yasunori Mitsuda som komponist, og det er jo mannen bak musikken i blant annet Chrono Trigger og Chrono Cross, legendariske JRPG-spill. Sea of Stars, det er et charmerende rollespill som blander gammelt og nytt, inspirert av det beste som turn-based japansk spillhistorie har å by på, ute mandag 28. august på alle konsoler og PC. Javel. Javel. Mitt navn er Andreas Hedman, og dette her, det var Nerdenytt. Hjertelig velkommen til Norske Spaltenter! Hjertelig velkommen til Norske Spaltenter, gameshowet der du, lytter og spiller på Nederlandslaget, har hovedrollen! Hver uke så er det nemlig dere lyttere som sender en ny spalte som vi tester ut i podcasten. Og mot slutten av sesongen så skal vi avgjøre hvilken spalte som blir fast i Nederlandslaget i 2024. Og i dag så er det Jesper som står midt på gulvet med sin innsendte spalte. Gratulerer så mye, Jesper. Klapp for Jesper. Gratulerer, Jesper! Og Jespers spalte, den heter Objection! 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 Heter Jespers spalte. Jeg kan se for meg at dere er intrigued. Ja, jeg er spent da. Og dette her er denne spalten, altså Norske Spaltenter. Ja. Det er kanskje den spalten jeg gleder meg mest til. Fordi ja, man vet ikke hva som kommer. Det er en slags godtepose med nye ting. Kan du si objection med Michael Jackson-vibe? Objection! Der har vi det. Ja, der har vi. Objection, det er spalten der hvor jeg, programlederen, velger meg ut en spillfigur som jeg da leser opp noen påstander om. Mm. Og så er dere to spillere i gameshowet Objection! Mm-hmm. Og oppgaven deres er å rope Objection! Ok. Når dere mener at dere hører noe som er usant om denne spillfiguren. Oi, spennende.
Dere er da nødt til å forklare hvorfor den påstanden jeg kom med er usann. Mm. Dersom dere har rett i at påstanden er usann, altså hvis dere bare roper opp reaksjonen, dette er feil, så får dere ett poeng. Mm. Hvis dere i tillegg klarer å si hva det er som er feil, så får dere to poeng. Og så går det over til den andre da, hvis man sier objection, og det ikke er, da får man minuspoeng. Så man må også passe på liksom, at man ikke bare roper objection. Da får du minuspoeng hvis det er sant. Hva om man aldri roper objection? Nei, da har jo motstanderen mulighet til å få poeng da, ved å rope objection. Så hvis du tar en feil en gang, så skal jeg bare holde meg nøytral, med andre ord. Da skal jeg bare sitte der og være sånn. Ja, for da må Ida gønne på for å få tilbake poenget sitt. Men dere kommer til å skjønne hva jeg mener med det siste, altså det å forklare hva som er feil når vi spiller. Er dere klare? Så rope objection når dere hører en falsk påstand. Ja. I historiens første utgave av Objection, så skal vi selvfølgelig spille om selveste Super Mario. Åh, ja, ok. Vi skal spille om Super Mario som karakteren. Ok. Her kommer den første påstanden. Ja. Sitt litt stille i båten, for dere må høre mye av fakta før dere roper her. Mange tror at Mario sier It's-a-me, Mario! Men det stemmer ikke. Både på TikTok og Instagram så har nemlig den virkelige bakgrunnen gått sin seiersgang i det siste. It's-u-me er nemlig et japansk ord som grovt kan oversettes til superb eller great. Med andre ord så har Mario faktisk bare sagt navnet sitt hele tiden. Super Mario. It's-u-me, Mario. Og vi skal rope objection nå hvis dere mener det er feil. Ingen som mener det er galt? Jeg har sett den reelen. Den har jeg sett på TikTok også. Mm. Og jeg velger å tro på det. Det er feil! Nei! Er det feil? Det er rivruskende løgn! Oh, som TikTok og Instagram har satt fram. Dette er bare ljug. It's-u-me er et etternavn i Japan. Det har ingen link til hva... Er ikke alt på internett sant? Det har ingen link til hva Mario sier i spillet, så det er feil. Her skulle dere ropt objection, men jeg er enig, jeg har også sett det. Det har gått sin seiersgang på internett. Ja, ja, nei. Kildekritikk. No way. Kanskje, ikke tro på TikTok. Det er kanskje 30 stykker som sendte oss dette på DM. Og sagt sånn, her, se på dette, er ikke dette kul fun fact? Det er ikke sant. Nei, men vi driver med folkeopplysning nå. Det er det vi gjør. Ok. Ok, nå ble jeg faktisk ganske sjokkert. Det skjønner jeg. Ok, her er det er null poeng til dere begge. Her er andre påstand om Mario. Mario het ikke alltid Mario. Det originale navnet til Mario var Jumpman, og det kom av en veldig enkel grunn. Han måtte hoppe over hindringer i sitt aller første spill, Donkey Kong, fra 1981. De sitter stille i båten. Jeg har hørt den før. At det er riktig. Ja. At Mario var Jumpman. Mario var Jumpman, og han var først i... Objection! Nei! Nei! Var det poeng til meg? Han var først i Donkey Kong. Men du kan ikke vente så lenge på at noen skal si objection. Du ble lurt. Jeg tenkte sånn, var det Donkey Kong? Ja, for det kunne vært eller et annet spill. Eller het det noe annet? Jeg visste at det var, men ja. Mm. Ja, men det er greit. Nei, men jeg kan vente litt kortere fra nå. Ja, men på et eller annet tidspunkt så må jo du også si at det var riktig. Ja. Poeng til begge to. Det er greit. Denne spalten kommer seg mens vi går. Ja, 1-0. Til, ja, det er kompetitive, Marte. Bare knekke litt på nakken her og er klart. Ok, neste påstand om Mario. Ja. Mario har sin helt egen dag. Den 10. mars, eller Mar-10, der 1 og 0 ser ut som I og O når det skrives, er velkjent som den offisielle Mario-dagen og feires av fans over hele verden hvert år. Det er sant. Det må være sant. Det er helt korrekt! Dere trenger ikke å rope objection for dette. Mar-10 er Mario-dagen. Det kan jeg takke filmen for, tror jeg. Ja. For det var sånn hype rundt da. Ja, ikke sant? Men nå, jeg var klar nå. Jeg bare satt og resonerte meg frem til, hvilken dato er det egentlig? Ja. Vi skal videre til neste påstand om Mario. Det er bare to igjen her nå. Mm-hmm. Marios største fiende skulle egentlig ikke være skilpadden Bowser. Shigeru Miyamoto, han ville nemlig at det skulle være krokodillen Alakazam the Great, inspirert av tegneserien med samme navn. Objection. Objection! Ja, du sier at det er usant. Hva er det som er usant med det da? Det som er usant er at... At det var ikke den skilpadda. Mm. For at det skulle vel egentlig... Ja, det prøver seg nå. Jeg er på glattisen. Ja, på glattisen.
Men det er helt riktig! Det er helt riktig. Det er kan jeg gjette på hva det er som egentlig... hva som er usant? Ja. Det skulle ikke være magikeren fra Alakazam. Ja. Det skulle være en annen som var hovedfienden. Ja. Og det skulle være... en annen. Ja. Her er fasiten. Dette er bare ljug, i hvert fall delvis. Miyamoto ville at det skulle være en annen enn Bowser, men det skulle være en okse. Ja. Så ble han overbevist av sin kollega Takashi Tezuka om å gå for skilpadden Bowser. Så det blir ett poeng. Du klarte ikke å komme med at det var okse, det var det jeg skulle frem til. Ja. Så det er 2-0. Så for å utligne, så må jeg... Har en forklaring. Jeg må jo klare det, og en forklaring. Men det forutsetter at det er falskt. Galt, ja. Vi får se. Her er det siste påstanden. De aller fleste vet at Mario og Luigi er brødre. Men, selv med de store ulikhetene i utseendet, vet dere at de også er tvillinger. Objection! Ok. De har en tredje bror. Ok. Dr. Mario. De er ikke tvillinger, de er trillinger! Det er riktig, Ida. Ja! Nei. Påstanden min er riktig. Du har tatt... Ja! Yes! Jeg vil ikke være her noe mer. Jeg vil dra igjen. Nei! Men det er veldig godt resonert. De to er tvillinger i spillet Yoshi's Island. Men det er en bror til. Nei, i spillet Yoshi, ikke som jeg vet. I spillet Yoshi's Island fra 1995 så leverer en stork de to tvillingene til Mario Luigi sine foreldre. Og broren deres, Dr. Mario, hadde dettet ut. Ja, han datt ut han på veien. Han datt ut av storkens lille... Datt ut av glede, kan du si. Før de da på drastisk vis blir skilt fra hverandre, og så handler jo hele Yoshi's Island om at Yoshi reiser ut på eventyr for å gjenforene Mario. Skriker Mario med sin tvillingbror Luigi. Så da blir det minus 2 på... Ja, men jeg måtte jo. Det var jo den eneste sjansen jeg hadde. Jeg måtte jo gå inn for det. Du er en gambler, ja. Og det skal du ha humør for. Enten vinner du, eller så taper du. Ja, og denne gangen tapte du. Gratulerer, Marte. Men, du har vunnet Objection. Og, men jeg vil også si at jeg liker denne spalten. Objection! Ja, jeg gjør det! Ja, det har ikke vært en dårlig spalte i norske spaltenter enda. Problemet mitt er at jeg sliter litt med å uttale ord. Ja. Så jeg blir sånn... Men, kanskje man kan velge sitt eget objection-navn? Bow! False! Det er Dwight. Du må ha sånn... Ja, du må ha en X-button, ja. Sånn The Voice. Ja. The Voice-button. Altså, denne spalten kan utvikle seg videre. Jo, tusen hjertelig takk til Jesper som sendte den inn. Ah. Og så tenker jeg, hvis du har lyst til å lage en sånn objection-button, Jesper, så send den inn til oss den også. Ja. Anmeldelse i Nerdelandslaget. Oi, dagen har kommet. Metacritic har gitt sin dom. Baldur's Gate 3 er en super hype over hele verden. Hype! Men det har skjedd tidligere i Nerdelandslaget at vi skiller oss fra konsensusen. At vi synes ting er dritt som andre synes er bra. At vi synes ting er bra som andre synes er dritt. Vi får se da, hva jeg syns om Baldur's Gate 3. Well, actually, surely what you're saying is a balderdash of ox's feces, sausage tissue, urine to uncle. On the contrary, no. I'm back to differ! De nerde strides. Stemmer det? Jeg var litt sånn, hva er denne introen? Så tenkte jeg... Men du hadde den inne, jeg så du tok deg til barten. Og, muskelminne, men nå vet jeg hvor vi skal. Marte, nå er det du som skal få lov til å på en måte skinne, men også brenne ned studio litt da. Mm. Hva er det du mener om gaming som er så fryktelig kontroversielt? Den her satt jeg liksom, liksom tenkt litt på. Og... jeg må faktisk trekke frem Pokémon. Oi, ja. Det ble trukket frem i forrige gjestepisode. Oi, er det hard shits mot Pokémon om dagen? Pokémon får svi om dagen. Nei, men altså, jeg elsker Pokémon. Jeg har vokst opp med Pokémon. Altid hatt masse Pokémon-kort, og alt, altså, sånn, det universet er fantastisk. Sett masse på... Hvilken er din favoritt-Pokémon? Togepi. Det har alltid vært min... Er det den som sier sånn... Togepi? Ja. Nei, det er vel... Det er Togepi, det. Togepi. Og så utviklet seg til Togetic. Du, det var skuffende på Community Day, faktisk. At det ikke var Togepi, men Togepi. Den utviklingen. Ja, Tick. Togetic, ja. Holdt på å si noe annet. Så. Ja.
måtte, den er grei. Hva, nå har vi fått vite din favoritt-Pokémon. Ja. Men du har en kontroversiell mening. Ja. Nei, jeg bare synes det er... Her kommer de... hvis, med liksom nye spill som er laget sånn som Tears of the Kingdom da, og brukt liksom 10 år på det, altså sånn, kommer er dritbra. Mens Pokémon kommer hvert år med et nytt spill. Som ikke helt holder... mål, kanskje. Først kom det jo med den der Arceus-spillet, som jeg var sånn, datt litt av. Gledet meg til å spille det, og sånn. Og så kommer de Game Freak med nå da Scarlet Violet, som er et bra liksom, spill, men rundet det vel på halvannen kveld, når jeg først satt meg ned med det. Og nå er det ikke noe mer å gjøre enn å shiny hunte. Hva synes du om grafikken? Kanskje ikke så bra det. Så bra, Stian har vært på en super rant denne uka her. Så han har tatt opp Scarlet og Violet igjen. Så han har skrevet i vår interne WhatsApp-gruppe og sendt sånne screenshots og sånn han opplever. Altså det glitcher jo. Altså, bare, hva faen er det her da? Hva faen? Rendering distance er det her da? Jo, du er veldig god på Stian. Jeg får ha sunnøret nå plutselig. Jeg vet ikke hva for. Stian! Hva faen er det? Nei, men det kunne vært så bra da. Men så velger de å liksom komme med nye hele tiden. Og så hvorfor komme med to av samme spill hvis de ikke har klart å lage ett bra? Ja. Eller sånn. Ja. Ja, det der har vi diskutert litt før også, fordi mange sier sånn, å, det er bare for å selge mer at de kommer med rød og blå. Scarlet, Violet, Ruby, Sapphire. Men det er faktisk liksom, i kjernen av Pokémon sin utvikling, så handler det om å trade, sant? Så det er ikke meningen at du skal kjøpe begge. Du skal kjøpe ett, og så kan vennen din kjøpe et annet. Så ja, det har vi gjort. Møtes. Det er på en måte meningen, da. Ja. Men ja, jeg er helt enig i denne kontroversielle meningen. Jeg elsker Pokémon, og jeg synes det er en skam at de gir ut et spill hvert år. Det er forhastede prosjekter som er uferdige. Scarlet og Violet burde vært ett år til i utvikling. Ja, og bare det der, altså jeg elsker jo at ting blir utviklet og sånn. Men de der nye design på de Pokémonene. Ja. Altså, det ser jo ut som det er... Det her er noe de har gjort. Det er Disney Channel, liksom. Ja, det er litt sånn, de har en sånn doplikt. Hvis du skal sitte mer enn ett minutt på do, så må du finne på en Pokémon før du får komme tilbake. Ja. Det er sånn de jobber. Jeg har en idé om, se for deg, på en måte, det er et blad, og så er det ett øye. Det er jo en slags, det heter Leafy. Ja. Det er Eilif. Eilif, Pokémon Eilif. Men tenker du hadde kommet ut av do. Ja, fort. Jeg mistet nøkkelknippet mitt på bakken her nå. Jeg tenker Klefki eller noe. Ja. Kan det være en Pokémon da? De nøkler og... Det er jo en Pokémon. Jeg vet ikke hva det skal hette. Unknown, kanskje? Altså, Og så finnes det 10.000 av den da. Ja. I forskjellige bokstaver. Dette er en kontroversiell mening for noen, men jeg tror i dette rommet så er vi ganske enige. I motsetning til Baldur's Gate 3, som vi hørte i anmeldelsen, som ikke i det hele tatt er en cash grab av den IP-en, så er jo Pokémon dessverre redusert til liksom et kommersiell typer monster i spillform da. Jeg synes jo Legends Arceus turte å ta noen tøffe valg og gå litt andre veien. Men de må ta seg bedre tid, altså. Ja, så mye dødspace i det spillet. Du bare løper og løper og løper, så er det sånn, der borte er det et slott. Nei, jeg er enig. Og så tenker jeg, når det er det jeg om å gi ut et spill hvert år, uansett liksom det skal ut, det kan jo ikke være sånn superfett å jobbe. Nei, med, og mega mye crunch-jobbing, og 18 timers arbeidsdager, og ikke lov å se familien sin, før du har kommet på en Pokémon til. Ja, da kommer familie-Pokémon. Det er liksom en bilde av en familie. Så kommer flyvende. Ok, dere, vi skal videre. Tusen takk for fin kontroversiell mening. Ja. Nå skal vi spille på lag, og prøve å knekke Idas lille nøtt. Oi. Velkommen til Tears of the Spieldom!
I Tales of the Spearedom så skal vi frem til ett år i spillhistorien. Det kan være 1992, det kan være 2004, det kan være 2035 i fremtiden, hvis Ida har trukket veldig i... Jeg har jo evnen til å se så langt frem. Og utfordre formatet, ikke minst. Yes. Vi skal få tre forskjellige hint for å komme dit. Det kan være lydklipp, det kan være noe som kom ut det året, og så videre. Så begynner det vanskelig, 3 poeng, og så blir det lettere, 2 poeng, helt lettest, 1 poeng. Men greia at hvis vi bestemmer oss for et svar, da låser vi svaret. Så da får vi ikke lov til å gjette mer. Da må bare Ida lese opp hintene, og så må vi sitte sånn, nei, det var jo ikke det! Hvis vi har feil da, for eksempel. Så vi må tenke oss litt om før vi blir enige. Du sa du hadde dyskalkuli, altså du er dårlig på tall. Ja, fryktelig. Betyr det også at du er dårlig på årstall? Jeg er dårlig på alltall. Alltall. Altså, jeg sitter og teller jatsi med fingrene. En, jeg må telle terningen. 1, 2, 3. Altså, ja. Det er typ helt loko. Så du, for du sa i sted, altså sånn, da vi snakket om diagnosen din og sånn, og videregående, så var det sånn, jeg var 19, jeg aner ikke hvilket år det var. Nei. Men, vi får prøve. Men kanskje du kan knytte det du hører til noe annet, for eksempel hvorvidt du gikk på videregående, ja, eller sant. Ei. Ja. Må vi ta det vi har. Ja, vi får prøve å hjelpe hverandre. Har du lyst til å si noe før du kjører i gangen? Jeg er spent. Jeg er spent på hvordan jeg, om jeg har forberedt dette riktig. Dette er jo min debut. Det er din debut i Tears of the Spieldom. Det er et bra navn. Takk. Sitter den. Ok. Hint nummer 1. Ok, hint nummer 1. Så har jeg 3 poeng da, hvis vi klarer det på dette. Ja. Okay. Dette året, spillåret, var legendarisk. Det kom en ny konsol. Vi fikk se den spektakulære filmen Jumanji. Oi. Og på første plass, ifølge Wikipedia, på over highest grossing games det året, var mobilspillet Honor of Kings / Arena of Valor. Ok. Så det var det som tjente mest penger. Da er det sannsynligvis noe i Asia, fordi Honor of Kings, jeg har aldri spilt dette mobilspillet. Og vi snakker 1998, altså. Nei, 1998. Jeg mener Jumanji. Jumanji, da var jeg barn. Ja, altså jeg var jo født i 97, så... Ja. Jeg så liksom reklame for Jumanji i Donald, skjønner du hva jeg mener? Da er det vi nok på 90-tallet, ja. Ellers er det tidlig 2000-tall. Det kommer en ny konsol. Kan det være GameCube, kanskje? Eller kan det være PlayStation... Det kan jo være, altså det kan jo være hva, altså... Ja, jeg bare husker at Jumanji-reklame var i Donald. Og da er jeg ung, når jeg leser det. Hvor gammel var du da? Altså, jeg er født i 88. Og jeg leste nok Donald helt til jeg gikk i 7. klasse, liksom. Det er 2000. Mm. Så jeg var veldig glad i Donald. Ja, da sier vi... Eller skal vi vente på neste? Nei, jeg tror vi må... Jeg vet ikke. Jeg har ikke hørt om det mobilspillet heller. Og at det var mobilspillet helt på den tiden er amazing ja, for meg. Ja, 98. Men det må man også ta litt i betraktning. Ja. Jeg så for meg at du skulle komme og sånn, spille Temple Run eller noe. Da hadde jeg vært her. Men... Jeg har liksom siktet meg nå inn på 97 til 2001 i det området, men jeg klarer ikke å si noe nærmere enn det. Så jeg tror vi må ha mer hint. Vi må ha mer. Ja. Da må jeg be deg om å spille av et lydspor. Okay. Så får vi håpe at ikke vi ikke sprenger øra. Da får vi prøve på det. Mm-hmm. Skal du snakke noe på, eller skal vi høre på dette? Dere kan høre på dette, og se om dere kjenner igjen hva dette kan være. Ok. Sentir paixão. Não quiser sofrer sem fazer planos do que virá depois. Er dette en Disney-film eller noe? O meu coração pode amar. Det er ikke et vil anta. Oi. At hvertfall du, Andreas, du har hørt denne sangen. Obrigado, sier hun. Hun sier du burde ha hørt denne sangen. Ja, så da er det sikkert Eurovision da, eller noe sånt. For jeg er veldig Eurovision-fan. Men jeg var ikke det, eller da var det sånn jeg så på med familien, men jeg har ikke noe minne av denne sangen her, altså. Obrigado. Til slutt. Obrigado. Feel the tea. Nei, jeg har ikke noe... Hvilket språk er det? Ja, det er jo portugis eller Spania. Portugis, ja. Portugis, så er det enten Brasilia eller Portugal. Kan det være et mesterskap? Kan det være fotball-VM? Nå tenker du klokt. 1998, da er det jo VM i Frankrike.
Jeg føler jeg sitter der og bare er sånn Hvis det er mesterskapsår da, i fotball. Ja, hvert fjerde. Ja, eller hvert andre hvis det er EM. EM så det er 98 VM, 2000 EM, 2002 VM. 98 Frankrike, 2000 Spania tror jeg, og 2002 Sør-Korea. Ja, men da er vi på 2000 nærmere, 2000. Nærmere 2000. Jumanji, ny konsol. Vi må ha et hint til altså. Jeg ja, klarer ikke opp dette på tier 2. Siste hint. Hva var det som var årets beste spill? Var det, det var det stor uenighet om. Ja. Var det et Mario-spill? Ok. Et Zelda-spill? Oi. Et Tekken-spill? Eller Horizon? Horizon? Ikke Horizon Zero Dawn. Nei, det kan det ikke være. For det kommer jo... Hæ? Altså... Åja, det er den nye Jumanji-filmen du snakker om. Åh, du pranker oss. Nei, det er den nye Jumanji-filmen. Var det et... Ok, ta det siste hintet en gang til. Var det et Mario-spill, et Zelda-spill, et Tekken-spill eller Horizon? Ikke sant. Hvis det var Horizon, da er vi på Breath of the Wild da. Mm. Og da kommer det en ny konsol, da er det Wii U som kommer. 2016. Ja, jeg er med på den, jeg. Tekken, ja, ja, ja. Jeg vet ikke. Altså, når du sier Tekken og Zelda og Mario, da tenker jeg jo Ocarina of Time og Super Mario 64. Da tenker jeg mange. Da tenker jeg 2000. Ja, eller 98-99. Liksom. 98-99, men når hun da sier Horizon på toppen, så blir jeg helt satt ut. Kommer en ny konsol, Wii U 2016. Jeg må bare si det, altså. Jeg tror det må være det. Altså, jeg tror det er du som er... The carrier her. Så vi tar 2016. Er du med på det? Ja, ja, ja. Da låser vi svaret 2016. Svaret er feil. Ok. 2017. Nei, din gamle rev! For når kom Nintendo Switch? Åja! Det kom med Breath of the Wild. Men Breath of the Wild kom jo på Wii U først i 2016. Det kom Nei. Før. Jo, Gjorde det kom det? Før til Switch. Ja, ok. Eller kom det samtidig, men også jeg mener, på Wii U. Jeg mener det var et av release-spillene til Switch. Ja, det var det. Ja. Men det kom til Wii U også. Jeg må bare sjekke dette. Ja. Men i hvert fall, dere var langt ut på viddene. Altså, jeg hadde sikkert vært sånn, Horizon, ja. Nei, men det var jo sikkert et spill som kom ut da i 98. Ja, og mobilspillet, det var jo det. Altså, mobilspillet i 98, liksom. Nei, det er sant. Highest grossing game. Ja, ja. Men den låta. Ja. Var det Eurovision? Det var jo vinneren av Eurovision i 2017. Den han portugisiske fyren som sang. Kan ikke ha sett på det året, altså. Har ikke noe minne av det hele tatt. Utrolig. Men, jeg er veldig Eurovision, jeg også. Ja. Jeg får alltid med meg, men det er liksom jeg... The bangers, der er jeg. Ja, ikke sant. Men du har helt rett i det. Det kom i 2017. Det var launch-spill til Switch, men det kom samtidig på Wii U. Det var bare jeg som ikke hadde Switch. Mm. Jeg hadde Wii U. Det er derfor jeg husker det. Det skjønner jeg godt. Men jeg burde jo skjønt det, fordi det er jo 6 år siden forrige Zelda-spill kom. Så kunne vi bare regne oss tilbake. Kunne regne så hadde det vært 17. Ja, utrolig bra Tears of the Spildom-konkurranse. Nå er det på tide å svare på noen spørsmål, tenker jeg. Ja. Synes du ikke det? Eller jo, det synes jeg. Hadde du med på hjertet? Eller? Nei, jeg er glad. Du koser deg. Jeg må kose meg. Det er kjempegøy å spille med dere og snakke med dere. Og du lagde en utrolig bra oppgave. Vi var langt ut på vinnet. Det var det. Og vi greide ikke til slutt heller. Nei, vi kunne havne langt ut på 70-tallet. Vi er sikkert. For meg, jeg er skuffet over at mobilspillet 98, at jeg ikke... Men, ja, ja. Ja. Vi har fått et spørsmål om spillmotivasjon, som sikkert alle kan kjenne litt på. Det er et spørsmål som har blitt luftet tidligere her i Nederlandslaget, men den siste tida så tar jeg meg selv i å spille spill som jeg kan, og som jeg har mange timer i fra før av. Jeg prøver noe nytt, men det kommer en slags sperre, og så gir jeg det ikke en sjanse lenge nok før jeg går tilbake til det trygge. Jeg vil veldig gjerne kaste meg ut på nye eventyr, så jeg trenger noen gode tips til hvordan jeg kan komme meg over denne seie kneika, sier da DSP. DSP, og jeg er i samme båt da. Mm. Så, bare at du er skytterprinsesse, og han er ikke det på den båten. Yes, som jeg er hjemme. Nei, men tips, ja. Det jeg tenker umiddelbart er i hvert fall, det som er farlig, synes jeg, hvis man er veldig inne i et spill som man liker så sykt godt, og man har en tendens til å falle tilbake til, det vanskeligste er jo å finne et godt erstatterspill som er veldig likt det du allerede elsker. Ja, for da sitter du bare og sammenligner. Ja, du gjør det. Så kanskje det er en god idé å prøve
noe som er ganske annerledes enn det du allerede har en tendens til å falle tilbake til. Mm. Og er man vant til å spille alene, så kanskje man skal prøve å spille sammen med noen. Mm. Er man vant til å spille sammen med noen, kanskje man skal teste en annen, enten en annen form for å spille sammen, eller å spille et solospill. Ja, det tenker jeg. Og der er, her er jo Game Pass igjen, må jo trekke frem det. Som, ja, som et godt alternativ til å teste nye sjangere, uten at det koster skjorta, liksom. Yep. Mm. Jeg synes det er gode tips. Jeg tenker også at det spillet som du er glad i, det forsvinner jo ikke. Nei. Det har du jo. Så ikke vær stresset for at du ikke skal få spilt det nok. For det ligger jo der. Så det kan du jo legge til side en periode. Så er det jo sånn at hva handler spill egentlig om? Det handler om å ha det gøy. Mm. Og hvis det er sånn at du akkurat nå har det mest gøy med det spillet som du har spilt mye, så må du ikke føle på dårlig samvittighet for at du liker å spille det. Fortsett å spille det da vel. Ja. Og så er det også sånn at de aller fleste spill, de krever en del av deg for at du skal komme inn i det. Sånn var det med det spillet du refererer til her også, som DSP, en eller annen gang i tiden. En eller annen gang så var det det spillet du måtte lære deg. Mm. Og så kom du over den kneika, og så er det tungt å skulle begynne. Det er tungt å lære seg nye språk, det er tungt å lære seg nye ting i en alder av, samme av hvor gammel man er liksom. Man gjør bare de samme tingene. Så bare føl på det at det er greit å være dårlig i starten. Og det viktigste er bare å prøve å tenke sånn, er det noe her jeg liker? Hva er det jeg synes er gøy med dette? Og så prøve å fortsette å bade i det da. Ja. Men man må bare ta en pause også fra spilling en periode. Se på film, se på serier, lese bøker, gjøre noe annet. Spille litt brettspill. Ja, for eksempel. Og så prøve å komme tilbake igjen til en helt ny spillopplevelse. Mm. For da er du så sulten på spilling. Mm. At det er sånn, da gir du det kanskje også en sjanse. Hva tenker du? Ja, altså... Ja, det du sier, det med å liksom finne en sånn spesifikk ting i spillet, som blir en sånn drafaktor, det er jo meg når jeg spiller Zelda. Mm. At jeg blir, sånn, blir litt overstimulert, mye som skjer, og så blir jeg sånn, ok, men jeg må fokusere på noe som jeg er sånn, det jeg synes er gøy. Mm. Og da bare gjør jeg det, akkurat det, i den perioden. Og så kan jeg være sånn, å, nå har jeg lyst til å teste noe nytt. Så jeg gjør liksom ikke alt med en gang, fordi... Da ender det opp med at jeg bare løper rundt og plystrer på den der. Og så blir jeg helt sånn fra meg, ikke sant? Så det er et godt tips, men også det der spill, det som gjør at du, altså sånn, hvis du kikker skikkelig på det ene spillet da, og liksom det er dritgøy, så er det sånn, ja, spill det da. Men man går jo også glipp av masse spill da, kule spill, hvis man bare spiller det samme hele tiden. Men når du ser den release radar for 2023, så er det, jeg har gitt opp allerede. Jeg vet at jeg kommer ikke til å klare å spille, og jeg skal ikke ha dårlig samvittighet for det heller. Absolutt ikke. Men det er, man kan ikke få spilt alt. Nei, jeg tror at det året her er så insane, at vi mot slutten av året, når vi skal kåre Game of the Year, så kan vi ikke bli enige. Nei. Vi må bare gi folk vår top 5-liste, ja. Og så må det være greit, fordi jeg kan ikke få spilt alle spillene som du har spilt, og du kan ikke få spilt. Jeg har brukt 70 timer på Breath of the Wild, 60 timer på Baldur's Gate 3, 40 timer på Pikmin 4. Yes. Det er bare, det er ikke nok timer i døgnet til å komme gjennom. Hvor mange timer skal du bruke på Starfield? Ikke sant? 100 da, på Starfield, som kommer nå. Så det er bare, Snakkes! Det er godt at sommeren snart er over, så man kan liksom ligge inne og kose seg. Jeg håper på dårlig vær. Ja, ja. Det er nesten så jeg håper på en ny koronabølge, men det sa jeg ikke helt. Men ja, du skjønner. Det store spørsmålet fra Opp-ned-kors. Det lukter furu og gamle gulvtepper. Trappa ned til kjelleren knirker nostalgisk når jeg går ned til resten av gjengen. Du, stikkeren, hvor, sa du? Søren, de er jo allerede i gang der nede. Ja, du kan jo prøve så klart. Jeg setter meg ned og gjør meg klar til mitt trekk. Barden min er på vei til en stor drageinfisert borg, sammen med resten av kompaniet. Nå trenger jeg bare å slå 11 for å komme meg over voldgraven. Og den terningen der, den går rett i skammekroken, tenker jeg, når jeg ser en ussel firer. Vi må splitte opp for å finne en vei inn. Vi dekker jo et større område da. Hvilken spillkarakter ville vært best egnet som Dungeon Master? Spør opp nedkors. Skal vi da dikte opp en... Neida, altså, se for deg spillkarakter. Dette er et ekte spørsmål. Jeg så for meg at vi nå skulle liksom lage en egen, gå inn virkelig rollen her nå, og være sånn, nå skal vi lage en egen... I Nerdlandslaget er alt lov. Ja, altså, men i utgangspunktet, hvilken spillkarakter som vi kjenner kunne vært en god Dungeon Master, det er fristende å si Tiny Tina. Det er det første jeg tenkte på. Men det er det kjedelige svaret. Ja, det er kjedelig, fordi hun er jo dem. Ja,
Altså, fra Borderlands, hun har jo en egen spin-off som heter Wonderlands, hvor hun faktisk er en Dungeon Master, og de spiller tabletop-rollespill. Så det blir juks, å si det. Det er juks, ja. Mm. Jeg tenkte også på at jeg tenkte av en eller annen grunn på Ellie. Ja, hun har opplevd mye da. Hun er veldig interessert i nerdekultur. Ja. Og hun har også en... Hun har jo øvd seg på kreativitet og fantasi i sitt liv. Absolutt. Så jeg tror på en måte det kunne vært veldig som hvis man hadde bare gitt henne en D&D Players Handbook og litt sånn inspirasjon. Der er det god. Så tror jeg det kunne vært skikkelig kult å sett bare hva finner hun ut av at hun skal gjøre. Men også gutta i Stranger Things da. Ja, de spiller jo bare... Og Stranger Things er jo også et mobilspill, vel, nå? Ja, så det kvalifiserer som spillkarakter. Jeg vil si at det er spillkarakter. Ja, ja. Men jeg vil bare grave litt mer i Ellie, for både i part 1 og i part 2 så lever hun seg jo inn i fantasiverdener. Hun gjør det. I det første spillet, hvor hun spiller et fighting-spill, altså Street Fighter-klone, hvor hun da ser for seg alt som skjer, og det kommer sånn inn i hodet hennes og sånn. Og i andre spillet, hvor hun sitter i en romrakett og later som hun er astronaut. For en bra karakter. For en bra karakter! Ja, Nydelig. Det er en grunn til at vi har henne på veggen her på House of Nerds, sammen med andre kule damer, sånn som Seamus og... hun fra Tears of the Kingdom, husker ikke hva jeg heter. Anyways, jeg tenkte på Cass fra Breath of the Wild, som spiller trekspill. Ja, kult. Men jeg tenker, det er nesten enklere å svare på, hvem ville du absolutt ikke skulle være Dungeon Master? På en måte, jeg tenker meg en sånn Claptrap. Det er veldig irriterende. Vi har ikke lyst til. Jeg tenker også på noen med dårlig attention span, som bare flyr rundt i rommet hele tiden. Sonic, for eksempel. Ja. No thank you. No thank you. Eller liksom hodet de er inni i Psychonauts. Ja, godt poeng. Ja, jeg har ikke lyst til å være i det universet. Hva med en toxic motspiller fra Call of Duty Online? Warzone? Ikke DM. Nei, da tror jeg ikke du kommer. Det er mye verbal bruk, så jeg tror ikke man løser verdensproblemene sine av det. Det er noen som foreslår The Witcher i chatten her, altså Geralt. Hva med ny kompisen din? Jeg blir med å spille. Han er en ny kompisen din. Ja. Metrix, nei, hva heter den? Metrix? Merrick! Ja! Ok, vi svarer Merrick. Jeg vil på Dungeons & Dragons med Merrick. Ja. Vi tar det siste spørsmålet denne uka her. Takk for gode svaret til. Jeg ble litt inspirert av spørsmål på korktavlen med Ahmed, spør Chanticleer. Hun skriver, jeg var i en begravelse til en fellow meganerd som dessverre gikk bort i slutten av april. Han var supernerd, og spesielt Star Wars og Lord of the Rings. I begravelsen hans så forsto heldigvis broren hans hva som skulle til for å gjøre begravelsen spesiell og personlig. Loter og Star Wars musikk spiltes, folk skrev May the Force be with you på blomstene. Men det aller beste, det var at det lå en grønn lightsaber på kisten. Under talene til presten så sluknet lyset på lysverdet, og en gammel mann snek seg opp kirkegulvet og håpet om å ikke bli lagt merke til, bare for å slå på lyset igjen. Det han ikke visste, det var at dette var et sånt proft lysverd med lyd. Så presten sier fine ord i begravelsen, og midt i en setning hører vi fra lysverdet. Dette fikk oss alle til å le, og det lettet fint på stemningen i begravelsen. Det er koselig, da. Det er jo åpenbart han som har gått bort sin ånd, dette her. Hva slags tema ville dere hatt i deres begravelse? Spør Chanticleer. Nerd in peace, hjerte, skriver han. Dungeons and Dragons. Ja, det er gøy, da. Og så står det en sånn bard i inngangsdøra i kirken, og bare bring, og det går inn. Hva med sånn Sims? Som mann med jån og... Ja, alle går rundt med sånn over hodet. Ja, og så kan du liksom se hvor trist faktisk... Og så er det sånn helt rød, sånn diamant over kista. Og så hvis du egentlig er i den begravelsen og ikke er lei deg, da, så er den grønn. Ja! Da... Dette er gøy, Sims. Ja, alle talene er bare sånn... Og så står bare alle sånn... Med hendene opp i været og prøver å komme seg en vei. Tragiske. Jeg hadde Sims-tema i begravelsen. Kanskje litt morbid å ha Dungeon, altså, hva heter det, Graveyard Keeper som tema, som er et spill hvor du skal passe på en kirkegård, og folk står opp fra gravene sine. Jeg kunne tenkt på, vet ikke jeg, jeg synes det var med en sånn Artful Escape. Oi, helt sånn, over the top, ja, masse farger. Det er kirkeorgelspiller, det er en fyr på Flying V. Flying V som bare shredder, og så er det bare masse sterke farger. Ja. Du tror alle bare står en regnbue opp av kista, liksom. Yes. Hva med det er sånn Fall Guys?
alle for å komme seg fremst til for å kunne være med i begravelsen, så må du liksom bare for å komme til første rad. Ja. Nei, jeg skal ikke dra den igjen, men ja. Nei, jeg synes det var gode svaret, dere. Ja, men jeg likte veldig godt den anekdoten fra den. Ja, veldig hyggelig. Tusen takk for innsendt. Helt på slutten av korktavlen kan jeg komme en shoutout. Absolutt. Shoutout til Ola Haldor. Hei, Ola Haldor. Som er super creator i Farming Simulator. Hey. Som blant annet har laget mappet Rennabu. Shoutout til deg. Shoutout ikke til deg. Rennabu er et nydelig mapp i Farming Sim. Mm. Vi går til Hideo Kojimas rike. Hideo Kojima har nok en gang tatt over våre kropper og lagd rebusser døgnet rundt. Ida, take it away på Kojima Godu! Oh, Hideo Kojima. Min barrio. Oh, Hideo Kojima tatuert min barrio. Hideo Kojima tatuert min barrio. Hideo Kojima, Jima, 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 Jima. Han utvikler seg som kunstner, og det betyr at vi også blir utviklet. Hideo Kojima, han har tatt over både din og min kropp denne uka, Ida. Det betyr at vi må løse Kojima-koder. Ida har laget en som vi må, Martha og jeg, altså vi må slå sammen og prøve å løse sammen. Og det er altså en rebus, hvis dere har hørt om dette før, der hvor vi må finne hvilket spill det er som skjuler seg. Men du sa at Hideo Kojima utviklet seg. Ja. Hva heter altså Pokémon-utviklingen av Hideo Kojima? Hideo Kojami. Ja, ok. Det er neste level. Ja. Og så er det Kojumo, som er den øverste. Så Kojima, Kojami, Kojumo. Det er de tre. Takk. Det var bare det jeg lurte på. Ja. Det er litt sånn ring, rang, rang, det eneste verbet jeg kan høre på. Ring, rang, rang. Høres ut som en barnelek. Ja, ja. Skal vi spille ring, rang, rang, eller? Det er en ny Pokémon. Ja. Evolusjonen. Hva er din Kojima-kode denne uka? Vil du ha svaret? Nei, det vil jeg ikke. Nei. Jeg vil ha oppgaven. Det er en lydfil. Okay. Det er kun ett ledd der. Ok. Mm. Da må vi prøve å jobbe sammen da. Finne ut av hvilket spill skal fram til. Jeg tror ikke det er så vanskelig. Ok, her kommer lydsporet. Bill Compton, Morbius, Viago, Colin Robinson, Von Count, Laszlo, Edward Cullen, Eli. Det var det. Ok. Yes. Det er altså I Will Survive. I bakgrunnen. Med Edward Cullen, Twilight. Morbius. Eli. Twilight. Edward Cullen. Vampyrer. Vampyrer, ja. Vampire Survivors. For that I will survive. I will Vampire Survivors. Nice. Er det riktig? Det er riktig. Da var du fort på den, ass. Wow, men det var... Jeg hadde ikke tatt Vampires hvis ikke du hadde satt Edward Cullen. Og Twilight og Vampyrer. Ja, dere er Dream Team der, vet du. Wow. Dette er en veldig bra Kojima-kode. Wow, ok. Ok, det var deilig at det gikk. Ja, det var deilig at det gikk. Ja, det var deilig. Vi jobbet sammen. Ok, det som skjedde med meg denne uka her, det var at Hideo Kojima tok om min body, og så forsøkte han å vise meg, sånn som han har gjort så mange ganger før, da, teknologiens mektige fremskritt. Det er det han sa til meg. Andreas, jeg skal vise deg teknologiens mektige fremskritt. Så han ledet meg inn på chat GPT, den AI-motoren, og så skrev han via mine hender, write a riddle in the style of Hideo Kojima, but the answer of the riddle is a video game. Og så ble det en tekst, en gåte. Så tok han meg inn på fakeyou.com, hvor det stod, read this text like Solid Snake from the game Metal Gear Solid. Okay. Og så tok han meg videre til mubert.com og skrev, create ambient and dark music that conveys ambition, emotion, conveys emotion. Og fra mubert.com så kan man videre til capwing.com, og alt dette med teksten og lyden og musikken og sånn. Edit these files into a video that depicts a dark cyberpunk future. Skal vi se nå video? Ja, du skal se en film. Oi, det er gøy. Det er altså kunstig intelligens via Hideo Kojima og via min body som har dunket ut dette her på andre siden. Så nå må dere komme bort til meg her på denne PC-en
Og så må dere prøve å snakke inn i min mikrofon da, mens dere ser på. Så ta med dere headsetet og se da på denne videoen som jeg viser dere her nå. Dere som hører på, dere hører jo da lyden av denne videoen. Ja. Mm. Ikke sant, det var derfor, ja. Da er vi med. Det er deilig. Klipper her, ja. In a world of shadows, where echoes guide your way. A tale unfolds, where time is both night and day. A hero unseen, traversing threads of fate. Lives bound by choices, destinies that oscillate. Det er da ledd nummer én i denne AI-genererte koden. Jeg tenker, av en eller annen grunn så tenkte jeg med en gang på om vi er inne i Zelda, Twilight, Princess eller Majora's Mask. Vil dere høre den en gang til? Ja, det som dere ikke ser da, dere som hører på dette, er at de kan også lese teksten underveis her. Så vi hører selve... Ja, det er sikkert noe i teksten her også. In a world of shadows, where echoes guide your way. A tale unfolds, where time is both night and day. A hero unseen, traversing threads of fate. Lives bound by choices, destinies that oscillate. Det er en vanskelig tekst her, men dette er altså skrevet av ChatGPT, denne koden. Men det er noe med, det er both night and day. Hero unseen? Hva betyr oscillate? Usikker. Oscillere er vel å... jeg kjenner det først fra musikk... Oscillator. Jeg kjenner det fra musikkverden. Jeg skal ta og google det mens hvis du tenker. Jeg liker at du setter den her som om jeg har tenkt på så veldig mye... Oscillate, det betyr move or swing back and forth in a regular rhythm. Destinies som liksom veves inn i hverandre da, skjebner og så videre. Litt vanskelig, har du lyst til å gjette nå, eller skal dere ha neste ledd også? Jeg tror jeg må ha et ledd til. Vi må ha et ledd til. Og så jeg har lyst til å se mer. Ja, du har lyst til å se mer av filmen, ja. For det er veldig creepy opplegg her. Jeg har ikke laget noe. Dette er AI som har laget av seg selv, så nå skal vi få neste ledd også. Jeg tror du mener Hideo Kojima. Ja. In a world of shadows, a ladder to heavens, a bridge of the past. Connections and fractures, a world so vast. Strands interwoven, a web of deceit. Tell me, dear seeker, what game do we meet? Det er freaky at ChatGPT klarer å avslutte med rim som handler om tell me, dear seeker, what game do we meet? Men jeg kan si at her ligger på en måte kjernen. A world so vast. Strands interwoven, a web of deceit. Her er til og med et av ordene i titlen er i dette. Death Stranding? Det er riktig! Vi skal til Death Stranding! Hvordan i alle dager, hvorfor gikk du fra 0 til 100, på en måte? Altså, der jeg kanskje er best, det er jo på ordspill, og dette med ord. Ja, dette med ord! Gi meg et ord, så skal jeg si noe som minner meg om det ordet. Hideo Kojima spurte også ChatGPT, what is the answer to this riddle? Og her er svaret. The references to a world of shadows, time manipulation, strands, connections, and a ladder to heavens allude to the unique themes and elements present in the game. The riddle is describing the video game Death Stranding. Created by Hideo Kojima. Ikke sant. Altså, hadde jeg gått på skolen nå, ja. Jeg hadde ikke skrevet en oppgave selv. Nei, det er ikke noe vits. Nei. Det er så skremmende. Ja. Det er så, altså, bare den videoediten der også. Mm. At du liksom, har han bare funnet bilder liksom? Ja, absolutt funnet bilder, latt inn teksten. Det var noe fra Stray og sånt der. Ja, puttet opp rødfarge på noen av ordene. Er rått, altså. Altså, funnet på gåten. Ja. Funnet musikk. Altså, ikke funnet musikk, skapt musikk. Ja. AI-en har skapt musikk basert på min prompt. Jeg blir helt satt på det! Ja, det er sykt. Ja, det er sykt fett. Og tusen takk til Hideo, og tusen takk til Hideos kropp. Ja, og teknologi. Ja, nå har dere vært gode. Vi har vært i symbiose, og jeg vil ut av den symbiosen, fort som mulig. Vil du det? Ja, for jeg føler meg litt som Cyberpunk da. At jeg har litt sånn, armen min begynner å bli metall, og jeg er ikke så keen på det. Men jeg blir litt sånn hooked på, fordi du sier at du er veldig, liksom, du catches av ordspill. Mm. Har du en til oss?
Oi, oi, oi. On the spot. Ja, hvis du skal gi deg et tema da. Ja, gi meg et tema. Shit, oi. Å spille i helgen. Og så spiller du på konsol i helgen. Skal vi finne på et ordspill på det da. Ja. Det er helgespilling. Heller... Det jobbes. Ja, heller helge i helgen. Nei, men det verste at jeg hadde... jeg hadde et ordspill her om dagen som jeg tenkte det skal jeg ta med meg inn på podden. Og det var noe med, noe sånn Sankt Helgen eller noe sånt. Oh, ja. Ja. Okay, det ja. Var noe i dette. I det. Ja. Da sier vi noe om det vi. Ja. Det er ikke helg nå. Det er ikke helg før Sankt Helgen har kommet ned fra himmelen. Nei, men da er vi ved vei senere. Du må høre gjennom noen gamle episoder. Der er det masse bra. Der er det mye bra ordspill. Ja. Marte. Shit. Tusen hjertelig takk for at du ville være med oss. Ja, for at jeg fikk komme. Ja, det var så gøy å ha deg her. Det er veldig gøy å snakke med dere. Dere er så ivrige og kule mennesker, så takk. Takk det samme. Hvor er det vi kan se deg fremover? Hvis jeg har lyst til å... Du er fotograf. Ja. Du kom hit til stormen inn i, på House of Nerds og sa sånn, nå har jeg tatt bilder av Raymond Johansen. Ja, jeg kommer rett fra det da. Men ja, jeg jobber i Aftenposten frem til måneder, ja, desember. Ja. Yes. Så der kan vi se bildene dine? Der kan vi se bildene, du, og så streamer vi jo da. Ja. Har du en Instagram-handle? Ja, altså jeg har en Instagram liksom. Det er en, den heter Marte G, uten H i Marte. Marte G. Marte G. Så mye spennende. Men Twitch og TV slash Chubby Koti, ja. Det er... Og så har vi Chubby Koti på Instagram da. Den er up and coming. Den nice. Må jobbes litt mer med, men det er noen gullkorn der. Ja, og da tror jeg hele nærmestaget vi skal inn der. Ja, jeg tror kanskje det. Har du noen konserter vi kan se deg snart? Ja, spiller på fredag. Wow! Hvor er det vi skal da? Vi skal til... Ja, vi skal spille på Fjøra Rock på fredag. Ja. Og så spiller vi på Frodivalen på lørdag. Ja, ILS-innsamling. Yes. Fantastisk. Frodivalen, John Dee. Ja. Så må jeg bare også legge til. Pokémon Community Day her på House of Nerds. Nå har vi både kjelleren og første etasje. Det betyr stor plass. Altså, det er så rått på House of Nerds nå. Ja, det er veldig, veldig gøy. Ja. Jeg så det i malte i går. Ja, det ble veldig bra. Så da kan dere komme og oppleve alt som har med Pokémon å gjøre. Men det er allerede Steffen Lund sin store spillquiz om en uke, onsdag 30. august. Nice. Kom ned hit og ta del i hans utrolig merkelige hode. Denne gangen så er del 1 formet av dere. For dere sendte inn hvilke spill han skulle skrive spørsmål om på Instagram. Så det har rent inn. Så kom ned og quiz med vennene dine. Hvis du kommer alene, så gjør det ingenting. Det er det veldig mange som gjør. De finner seg alltid et lag. Jeg er her. Pia V. Dalen er her. Vi quizzer og koser oss. Så kom ned på House Nerds. Takk for at du hører på som alltid. Gå inn på Discord og finn deg en venn. Og vær, sånn som vi alltid sier, vær snill mot noen i et online-spill. Ja. Frem til neste uke. Har du et visdomsord? Det er bedre med en fugl i hånden enn ti på taket. Nei. Er det det? Jeg vet ikke. Men jeg tenker det var hyggelig. Jeg synes det er koselig. Okay. Ha det! Perfekt! Bedre med en fugl i hånden enn ti på taket. Oi, det er fysøren så fine ting dere skriver. Veldig bra episode. Kvalitet i hvert eneste ord og tonefall skrives der. Det var så koselig å høre på denne podcasten. 10 av 10 opplevelse, sier Chrissy. Kjempeepisode nok en gang, sier Tommy. Fin episode, sier Genoveva. Så flott episode, sier Fluffy. Cyberlutenet sier flott episode. Wow. Det er big female energy i studio i dag. Ja, utvilsomt. Big vulva energy. Mm-hmm. Mm-hmm. Da dere begynte i sted, så var jeg sånn... da dere startet Twitchen, så satt jo jeg bare her, for jeg tenkte, nå starter de. Og så bare innså jeg sånn, åja, vi har ikke begynt enda. Så nå ser jeg bare ut som en sånn der liten molefunken rev i hjørnet her, som ikke gjør noen ting. Litt fast! Au! Hva skjer nå? Jeg tenna mikrofonen. Jeg tenna den. Tenna. Så finere her, skriver Lillekvass. Marti, du er så flink og rå og morsom. Enig. Nioma Jenny skriver enig. Det er så mange fine folk her. Vi skal Big Clit Energy, skriver Lillekvass. Enig. Fordi dick er jo klitt, på en måte. Og Big Dick Energy er jo en greie. Pluss at det er litt. Det er litt. Nå kommer det, vet du. Nå kommer det. Nå kommer det. Det er for sent, men jeg skjønner hvordan det er å bli satt under spot. Ja, det gjør det. Men jeg er egentlig sånn at jeg liker det litt. Men impro der, det må komme på eget initiativ. Det er jeg enig. Moody Bites chatter første gang og skriver fin episode. Oh. Flinke Marte. Vi skal raide Chubby Koti. Jeg håper, ja, er hun på? Jeg håper hun er live. Hun skrev, jeg går live nå, ja. Er det sant? Hun er jo syk, så nå har hun sikkert vært sånn, jeg skal gjøre dette. Men er det, jeg skal bare sjekke kjapt. Chubby Koti...
Da må dere gjøre sånn som dere alltid gjør i Nederlandslaget, for dere er så flinke. Ja, da Who Alive sitter der med Tears of the Kingdom, vet du, oppe. Ja, Lurelin. Totk. Det er faktisk veldig gøy med gaming-navnet mitt, fordi at hvor kan man være litt sånn grov her? Ja, ja, selvfølgelig. Nå er vi jo off-episoden nå. Ja, fordi at mitt første gaming-navn da jeg begynte å game var Vanker, for jeg visste ikke hva det betydde. Ja, det er gøy! Og så var jeg sånn, jeg må kanskje... Fucking Vanker! Og så var jeg sånn, jeg må komme på noe annet. Og så kaller pappa alltid, han var alltid sånn da vi var små, så var han sånn, koti, koti, koti. Og så ble det da koti, koti, fordi at jeg hadde ingenting, så jeg tenkte sånn, det er aldri noen som skal se det navnet her. Nei. Better Manker. Oi, nå kom den latteknappen. Kom jeg mye rart her. Men tusen takk for at dere har sett på. Som alltid, gå over i chatten til Chubby Koti, som jo er Marte og Ina. Ja. Og så følger dere dem. Og så er dere så snille med dem som dere alltid er. Ja, veldig. Jeg gleder meg til neste gang vi skal se dere igjen. Det blir hyggelig. Nå skal vi ta bilder vi har legget på Instagram og sånn. Mm. Baldur's Gate 3. Jeg skal spise fries. Du skal spise fries. Anmeldelsen ute 03.00 i natt. Anmeldelsen ute 03.00 i natt på nederlandslaget.no. Ok, dere, vi ses snart. Gå over til Chubby. Ha det. Vi hører hvordan. Ta på headsetet. TJ Broiler. Vi driver og tuller med det når Camilla streamer, fordi Sukki er alltid med. Ja, så vi har eget catcam. Ja, det har vi hatt i hjørnet der. For Camilla kaller jo seg for cam, så da er det catcam, dobbel betydning. Ja, det er gøy. Se på den, ligger jo på ryggen. Vi har et sånt katteproblem hjemme nå. Vi har satt bjelle på Pure, men han er så god på å jakte. Ja, sant. Så han drar jo med seg... Har jo hele spurvebestanden i forskeren, liksom. Gå og tiss, og så tar vi bildet. Ja. Jeg lurer på, kanskje vi skal prøve å finne en location nede, hvis ikke det helt sprengt der. Så utrolig gøy dette var. Ja, dette var skikkelig moro. Ja, jeg ble ikke for lite, eller noe. Jeg synes det var helt perfekt. Ja. Det er jo sånn, når vi har nyhetsbåten, så blir jo det på en måte sånn bulletin-greie, som jeg bare kjører på med. Så da føler man seg kanskje litt disconnectet en periode.
tipper det er, skal vi se, hva brønnen her da, her har du 220 eller noe sånt nå, ja, 100 stemmer deg ganske bra, det altså. Ja, så nå drar vi bare den her, og så ser vi hvordan det funker. Ja, da har du både en formering om bildestørrelse, og på en måte, ja, du ser kastavstanden her da, den er jo... Ja, den er cirka 5 meter her da. 1, 2, ja, den stemmer ganske bra, den er rundt 3 meter. Halla. Bra, bra. Bra, hørte du det? Ja, det var veldig gøy. Så søtt. Ja. Hei, Kristian. Tor. Ida. Hyggelig. Hyggelig. Jeg skal bare gå ned og ta et bilde. Ja. Med... Har du sett hvordan ser det ut her? Bare på film. Det kommer til å bli bra, altså. Det er sykt. Ja, det er så bra. Det er så bra. Det er veldig, veldig bra. Ja, her endte opp å teipe den litt sånn. Ja, jeg ser den her, og det snakker makeshift-løsning, liksom. Ja. Det er noen av de her skruene, altså, jeg vet ikke, det er et eller annet sted hvor den på en måte har løsnet litt i hele greia, så den har blitt skjev, så den begynte å teipe bare for å få stabilisert den. Ja, ja, du får, det er sånne rumprakko-greier som er mulig å få testet, ja. Tenker jeg. Ja, så er det litt, litt helvete å skru opp i det, når den står på den stige. Det er fire mann når du tar det ned, så er det ganske sånn. Ja, men ja, ja, men som sagt, jeg tror det er nice, og da har du eventuelt en takfest på, da, sånn worst case. Du må bare få båret opp. Ja, for her har du samme platene. Jeg trodde du liksom trengte mer space, så bare opp. Nei, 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 det er ikke rare, det er ikke rare. Hei til dere som ser på oss på mobil. Vi er tydeligvis live enda. Da går vi offline med. Hei, hei! Ha det bra. Nå er alt dere har sagt.